Da prøver vi å starte litt mer formelt for årets siste formannskapsmøte. Elias, tar du navnet oppropet? Marianne Landås. Ja. Vidar Eng. Ja. Einar Jonsen. Ja. Monica Guttrup. Morten Foss. Ja. Kristin Fredvik. Tove Hage Årgård. Yngve Monrad. Steinar Thorsen. Og dere fulltallige. Fulltallige, ja. Noen som har noen kommentarer eller spørsmål til innkalling og sakskart? Yngve har en sak under eventuelt, og det har Tove Årgård har en sak under eventuelt. Og så hadde, vær så god, du har noen spørsmål, så da skriver det tar du under eventuelt, Morten Foss. Da. Og Yngve, Tove, Morten har saker under eventuelt. Da er i hvert fall møtet lovlig satt, og siden sektorleder Liv Siljan er til stede, og Kristin, så tenkte vi at vi rokerer litt på sakskartet her. Vi starter med sak 61, bærekraftig oppvekst, helse- og omsorgstjeneste, altså det dreier seg om denne såkalte innsatstrappa. Er det noen som ønsker ord i den saken om innsatstrappa? Tove Årgård har bedt om ordet. Den saken dreier seg jo om at det nå er nedsatt en styringsgruppe, og snakket med innføre en metode, opprette en tverrfaglig gruppe, og at innsatstrappa skal inn i samfunnsdelen, den er jo ikke før i neste periode, ut av kommunplanen, og så er det en kommunikasjonsstrategi. Og så får vi en rapport, det står ikke nok en feil dato på en side, det står 1.3.22, men det er jo naturligvis 1.3.23 at det skal komme en rapport til oss. Tove Årgård, vær så god. Ordfører, vi vet at vi skal gjennom en stor revisjon av helse- og omsorgstjenesten i kommunen som krever vedtak og skikkelig behandling. Men jeg er litt sånn usikker på hva det er vi vedtar her. Hva representerer dette saksfremlegget i den sammenheng? Eller sagt på en annen måte, hvor er vi i løypa? Kommunedirektøren skriver at Tvedestrand kommune har forpliktet seg til å delta i arbeidet med bærekraftige helse- og omsorgstjenester gjennom Østre-Agde-samarbeidet, og foreslår at saken forankres politisk, med vedtak etter samme mal som de andre kommunene i Østre-Agder. Og så er spørsmålet om Tvedestrand kommunestyret vil forankre satsningen med vedtak i kommunestyret. Og så stusser jeg på litt det som står der, for det påstås at den er godt i gang med implementeringen av innsatstrappa. Og det henvises til en fagdag med et innleid konsulentselskap og et forprosjekt, og en prosjektgruppe som skal resultere i en sluttrapport. Så det vi skal vedta er å sette i gang med den rapporten, spørsmålstegn. Er det dette som er implementering, og er det dette som skal forankres politisk? Så jeg har lyst til å si noe om det som er gjort i innledende fase. Formannskap og kommunestyret har jo ikke hatt denne saken før nå. Og det er ikke gjort noen tidligere vedtak, bortsett fra det som står, at det står noe om innsatstrappa i handlingsplanen. Og det kan hende at det som er beskrevet i saken er en god plan, og et godt forarbeid til fremtidig organisering av bærekraftige helse- og omsorgstjenester, men prosessen som har ledet frem til dette her gjør meg litt skeptisk. Formannskapet har deltatt på ett formannskapsmøte i Risør, der konsulentselskapet Agenda Kaupang presenterte sine løsninger på fremtidens utfordringer. Og så har vi hatt denne fagdagen på den nye videregående skolen som er omtalt i saken. Fagdagen med det samme konsulentselskapet gikk jo i 100. Det var nesten ikke tid til spørsmål, og vi trykket på noen mentometerknapper i vilden sky. Og det resultatet fra den såkalte spørreundersøkelsen har jo blitt brukt senere for å gjenspeile våre meninger. Agenda Kaupang var jo opptatt av at kommunene ikke klarer å ta vare på sine innbyggere hvis vi fortsetter som før, og at konsekvensene vil bli en massiv kommunal kollaps. Det samme konsulentselskapet oppfordrer kommunene til å la innbyggerne oftere prøve sine saker overfor statsforvalter for å finne nivået på hva som er godt nok. Og det er jo politikk, altså det handler jo i stor grad om hva slags samfunn vi vil ha på mange måter.
Og det faktum at vi blir flere eldre og færre yngre har jo vært kjent i generasjoner, og nå har vi plutselig blitt skremt av trusselen om en massiv kommunal kollaps. Og jeg lurer på hvor og når er det vi skal komme med politiske innspill? Er det nå? For meg virker det som vi er bondefanget av ting som allerede er gjort, enten gjennom Østre Agder-samarbeidet eller gjennom det som står i handlingsplanen. På tross av at vi ikke har fattet noe vedtak ennå. Jeg er selvsagt for at kommunen til enhver tid må se på organisering av sin egen drift og forsøke å være smart og nytenkende og møte fremtidens utfordringer. Men å ta avgjørende veivalg, hvis det er det vi skal gjøre nå, og det er det som er litt uklart for meg, på bakgrunn av en fagdag med mentometerknapper og dårlig tid, for å si det litt flåsete, og et saksfremlegg på 4 sider, det synes jeg er litt vanskelig. Som sagt, det kan godt hende det er klokt det som står her, men prosessen er jeg skeptisk til. Og om det vi vedtar her, eller hva er det vi egentlig vedtar her? Så jeg får høre litt hva dere andre syns og tenker, så kanskje jeg kommer tilbake. Takk. Takk til Tove Ågård. Jeg tror jeg skal ha kommunedirektøren for ordet nå, før Monrad kommer på. Ordfører, vi må jo starte noen plasser, og det har vi for så vidt gjort. Jeg vil ikke kalle det å være bondefanger av når det enig har gjort vedtak. Ja, men det er en påstand. Altså, dere har i 2 handlingsplaner, minst i alle fall, vedtatt at dette er et arbeid, altså en systematikk, en metodikk vi skal legge til grunn. Så prøver vi å forankre det noe bedre i alle kommunene, slik at den skal kunne ha, kan vi si, legitimt kan jobbe videre med det. Det som er gjort så langt, det er jo at det har vært jobbet en del i Øst-Agder blant fagfolkene for å finne ut av dette her. Der er også ansatt en person på deltid i Øst-Agder som skal jobbe med tallmessige biten av dette her. Og der har vi vår økonomisjef inne i en arbeidsgruppe som da skal hjelpe alle kommunene med å oppdatere tallene fra år til år, slik at en kan se utvikling over tid. At en klarer å bevege seg i den innsatstrappa og så videre. Så har vi da lokalt gått i gang med en arbeidsgruppe for å prøve å konkretisere enda litt mer. Altså, hvordan skal vi jobbe? Den rapporten som det står, den vil dere få til politisk behandling, og da vil en begynne å antageligvis konkretisere en del mer. Slik at nå er det en forankring i forbindelse med at vi går litt, kan vi si, djupere til verks. Jeg håper det var en sånn rimelig greit, men og jeg vil ikke si at kommunestyret her er bondefanget. Da er det Yngve Monrad, og deretter Kristin Fredvik. Takk for det. Nei, jeg hadde bare noen spørsmål. Spørsmål under denne punkt 2. Hvorfor ikke politisk deltakelse er nevnt der? Og så bare kommentars oppfattet er at representanten Ågård bare hadde et spørsmål, ikke noen påstand. Takk. Skal vi se, det var et spørsmål om punkt 2, den tverrfaglige arbeidsgruppen, hvorfor ikke den hadde politisk ledelse? Det er jo politisk deltakelse. Ønsker kommunedirektøren eller sektorleder å si noe rundt det? Jeg oppfatter jo at den arbeidsgruppen er folk. Ja, vær så god. Nei, altså, det er klart, hvis en ønsker å ha en politisk gruppe på det senere, så kan jo det være en måte å tenke på. Nå i oppstarten i hvert fall, så handler det om å konkretisere en del mer, og det handler veldig mye om administrativt, altså hvordan vi skal jobbe i vår egen organisasjon, blant annet. Og så vil det helt sikkert bli ting som dere kan involveres i senere. Slik jeg oppfatter, så er det jo da en person fra hver sektor i hvert fall som er med i denne tverrfaglige arbeidsgruppa. Ja, og det handler blant annet om hvordan forankre det i sektorene og så videre. Hver enkelt sektor, hva slags eierskap har de, altså hvilke deler av innsatstrappa har den enkelte sektor noe med?
Eksempelvis, bare for å ha nevnt det, samfunn og infrastruktur, det er jo ikke noe vi tenker så veldig mye knyttet opp mot, helse- og sosialfeltet. Men de også har og driver nå kartlegger, hva er deres felt? Hva må de legge til rette for å kunne understøtte satsinger i andre deler av systemet? Takk. Liv Siljan kan få ordet nå. Vær så god, sektorleder Liv Siljan. Takk. Sånn som jeg ser dette her, så vedtar vi ikke noe som vi binder oss til, men dette vi vedtar å jobbe med innsatstrappa som en prosess. Og jeg tenker at den rapporten som skal foreligge, den skal si noe om hvordan det fortsatt skal jobbes i kommunen. Og da vil jo dere som politikere bli involvert, og innbyggere og mange andre. Så det er prosessen vi nå jobber med, og som vi tenker at vi skal komme med et forslag til i kommunestyret på våren. Tusen takk, Liv. Da er ikke noe direkte spørsmål til deg. Da er det Kristin, Fredvik, Steinar, og så er det Tove Årgaard igjen. Ja, ordfører, nå har mye blitt sagt av det jeg hadde tenkt å si, for jeg så på det som et sånn overordnet dokument. Men, og det er veldig fint at det blir forankret, for jeg er nødt til å tenke nytt. Det eneste jeg tenker på som ikke jeg kunne huske, jeg satt og grublet litt nå, ligger den, er det avsatt noe som helst midler i budsjettet for 23? For jeg vil jo tro at det er en pukkeleffekt her også. Takk. Det er et godt spørsmål. Jeg nevnte noe litt bekymring rundt det her på forrige møte rundt budsjett. Jelle Bjørn Hanken, vær så god. Ordfører, nei, det er ikke avsatt egne midler. Vi har litt prosjektmidler nå, som vi har fått fra statsforvalteren vel, som vi bruker inn mot det prosjektarbeidet nå i høst og tidlig på vinteren. Steinar Thorsen, og deretter Tove Årgaard. Ja, ordfører. Det er jo avklarende det som sies nå. Det som skapte spørsmål, i alle fall i mitt hode, det er når kommunedirektøren skriver at Tvedestrand kommune har gått i gang med implementering av innsatstrappa. Da høres det ut som om jeg kommer noe lengre enn å diskutere prosess, sånn oppe i mitt haug med vanlig språkbruk. Så det er da vi begynner å lure på, hva er egentlig gjort, hva er status i denne saken? Og nå sies det jo at det vi diskuterer er prosess fremover. Det skal skje avklaringer i den prosessen, og det vil komme saker til kommunestyret i den utstrekning. Det har store økonomiske konsekvenser, og det krever organisatoriske endringer og den type ting. Men som sagt, når en skriver at en er godt i gang med å implementere innsatstrappa, så danner det seg noen spørsmål i hodet, i alle fall på meg. Hvor er vi? Hvor er vi på denne veien? Det som jo avtegner seg gjennom de skrittene vi har tatt, det er jo at den er tenkt som det er et ganske ambisiøst prosjekt som ligger innebakt i de ene fire sidene. Og det dreier seg nok ikke om å flytte noen tusen her eller en stilling der. Det dreier seg om en omlegging av hele tenkemåten og hele måten å jobbe på i forhold til et helt sentralt kommunalt ansvarsområde. Og da er denne med politisk forankring særdeles viktig. Når jeg har lest den agendaen i dag, så er egentlig det med politisk forankring en ting jeg tenker jeg skal komme tilbake til. Rådmannen har jo vært opptatt av det i forbindelse med økonomistyringen i kommunen, og nærmer seg tanker om hvordan en skal klare å få til bedre politisk forankring og bedre politisk deltakelse i de prosessene som ender opp med de kommunale vedtakene.
Og det er en veldig viktig og riktig tankemåte. Nå er jeg helt på tampen av min kommunalpolitiske karriere, for å si det sånn. Og jeg er blitt mer og mer opptatt av det. Vi vedtar store dokumenter og har dermed laget en politisk forankring, men hvor godt politisk forankret i politisk tenkning er det vi vedtar i de sammenhengene. Det er i mitt hode så tenker jeg ofte negativt om det. Vi lager politiske vedtak, men den dypere politiske forankringen den kan det være så som så med. Og det tror jeg vi skal passe på og tenke mye mer på fremover i de ene store sakene. Takk. Takk for det. Da var det Tove Ågård. Ja, ordfører. Synes Steinar Thorsen sa det godt, det er et ambisiøst prosjekt de fire sidene beskriver. Jeg fikk i grunn en god avklaring av sektorleder, at vi vedtar ikke noe som vi binder oss til. Det var i grunn litt det jeg lurte på. Og i tillegg til det som Steinar sa om implementering, når det står at vi er godt i gang, så reiste seg noen spørsmål. Det var derfor jeg tok opp det. Takk. Takk. Jeg har satt opp meg selv, bare sånn liten kommentar. Dette er jo definitivt en kontinuerlig prosess. Det er en annerledes eller en ny måte å tenke på i det hele tatt for kommunale virksomhet. Jeg husker selv at jeg i forbindelse med budsjettmøte i begynnelsen av september for et år tilbake begynte å prate litt om det, for da hadde vi fått mer informasjon på et Østre Agder-møte. Og det er klart at ja, det er mange år siden vi har hørt om denne eldrebølgen, eller hva vi skal kalle det. Men nå må i hvert fall alle kommunene jobbe mer med dette fremover og tenke annerledes, sikre at vi har boliger nærmere sentrum, at folk blir mer, det er en stor kommunikasjonsjobb i forhold til innbyggerne, tror jeg, i forhold til å bevisstgjøre innbyggerne på at man må ta større ansvar for sin egen alderdom. Dette tror jeg vil være, den ligger i alt vi driver med i forhold til arealplanlegging og tjenester og alt egentlig en kommune driver med fremover, så vil det ligge noe ut av denne innsatstrappen. Så jeg har fått en replikk fra, tror jeg det var fra Tove, og så et replikk eller innlegg fra Steinar Thorsen. Ja, ordfører, vi må jobbe videre med det fremover, men mitt anliggende var at vi må jobbe politisk med det, og at dette altså konsulentselskap og sånn kan bidra, men vi må også få rom å jobbe politisk med disse tingene, og det var det jeg var usikker på, hvor kommer det inn i bildet? Er det nå noe vi vet, har vi noe nå som brukte ordet bondefanger da, men som fanger oss, eller hvorfor vi må få anledning til det? Det er ikke konsulentselskapene som driver politikk i Kommune-Norge, det er det folkevalgte som skal gjøre. Takk. Bare kjapt svar, det ligger som Jarle Bjørn sa i handlingsplanen vår. Steinar Thorsen. Ordfører, jeg føler liksom for å, jeg skal ikke si som den eneste voksne til stedeverdene, men i hvert fall som den eldste av de voksne som er her, så er altså ikke det ene nytt. Trappa er kanskje tegnet på nytt, men så lenge jeg begynte å jobbe i det offentlige i helsesektoren, og veldig mye av de grunnleggende tankene for hva som vi nå skal nærme oss her i kommunen. Det har lagt der som, han har sagt, bondplanker i arbeidet med helse og omsorg i Norge i 40 år. Siden Jan Grundt skrev boka si tidlig på 80-tallet, så har på en måte denne forskyvningen mot venstre som vi snakker om her, den har lagt der som en grunnleggende idé. Og at den da i 2022 ikke er kommet lenger enn vi er kommet nå, det er kanskje det mest tankevekkende med alt sammen. At vi på en måte føler at vi starter på nytt igjen nå, med noe nytt i kommunen som vi jobber med. Det her ligger til grunn for hele bygningsmassen oppe i Albuekjær. Det ligger til grunn for forskyvninger i retning av hjemmesykepleie, hjemmehjelpeordninger, forsøker på å bygge nær sykehjemsplasser og bruker midlene på en mer rasjonell måte. Sånn at
Det understreker vel egentlig bare hvor stor og tung og vanskelig denne oppgaven faktisk er. Og så er det også sikkert klokt å være oppmerksom på at det henne er ikke noe vi gjør i Tvedestrand. Det er noe som hun gjør fra Lindesnes til Nordkapp, på en måte. Og at den, jeg kan velge forskjellige ord, den nye indoktrineringen av befolkningen som er nødvendig for å komme over i en mer realistisk oppfatning av hva det er mulig å forvente av det offentlige i denne sammenhengen her, sånn. Det er noe som omfatter hele Norges befolkning, ikke bare befolkningen i Tvedestrand. Takk. Definitivt. Liv Siljan har bedt om ordet. Jeg har bare lyst til å si, for det første så beklager jeg ordbruken, for det er jeg som har skrevet saken. Jeg skulle nok mer skrevet involvering enn implementering. Men det har skjedd ganske mye implementering i sektorene, og innenfor vår sektor. Så bruker man faktisk innsatstrappa allerede for å forklare våre brukere i forhold til hva er lavest mulig inngripen. Og lavest mulig inngripen, eller Leon-prinsippet, det er ikke noe nytt innenfor vårt fagområde. Så det er helt sant at dette er ikke noe revolusjonerende nytt. Men nå involverer vi mange flere fagområder i kommunen. Og det som er nytt er at vi får med, når vi skal nå dere se på forebyggende plan for barn og unge, så er det like viktig i innsatstrappa som det er å håndtere økende antall eldre. Så, men jeg beklager ordbrukene at det ble forvirrende. En replikk fra Morten Foss. Ordfører, bare en liten bemerkning. Jeg går ut ifra at det er kommunedirektøren som har skrevet saken, og ikke saksbehandler. Altså når hun ordlegger seg, så virker det som hun har skrevet saken selv, ikke kommunedirektøren, men jeg går ut ifra alle saker som presenteres av kommunedirektøren. Takk. Jarle Bjørn Hanken, vær så god. Ordfører, la oss være praktiske på ting da. Kommunedirektøren skriver ikke alle saker, men det skjer i kommunedirektørens navn. Så at saksbehandleren sier at en har skrevet, det må vel kunne være helt kurant. Takk. Det står til med på saken hvem som har skrevet det. Ja, jeg tror jeg står en feil i så fall. Ja, da ser jeg ikke flere som har bedt om ordet her, og vi har ikke heller ikke noen flere forslag til vedtak, så da går vi til avstemning. Er det noen som ønsker om å stemme mot kommunedirektørens forslag til vedtak, så viser de det med avgi stemmetegn, og det stemmer. Da var det enstemmig tilråd. Vi går videre til sak 64, som er kommunens plan for forebyggende arbeid. Noen som ønsker ord i den saken? Det var Steinar Thorsen. Ordfører, ja. Jeg tror den er omtrent der den skal være nå, er det ikke det? Ok. Takk. Den ene saken, eller jeg skal kanskje begynne med, for noen møter siden, jeg prøvde å leite i de ene opptakene, for jeg vet at jeg sa noe i et møte, men det er alltid vanskelig å huske på når, i forbindelse med en litt tilsvarende utredning innenfor skolefeltet. At når en skal behandle den type saker, så rammer seg alltid av en ganske tung, dårlig samvittighet. For vi klarer ikke å sette oss tilstrekkelig inn i det som ligger i en såpass stor utredning. Så vi vet at den tar den til etterretning, og skal dermed, nå vender jeg tilbake til det som jeg var inne på i forrige innlegg, har dermed på en måte gitt politisk forankring. Men
hvor godt forankret er det? Igjen, når denne utredningen skal fungere som springbrett for mer konkrete saker etter hvert, så tipper jeg på at de fleste av oss ikke klarer å føre det tilbake i hodet vårt til det plandokumentet som vi altså har politisk forankret gjennom et vedtak i dag. Og den er ikke noe kritikk mot utredningen som ligger der. Den er helt utmerket så langt jeg kan lese den. Og et viktig gjennomtenkning av saksområdet i Tvedestrand kommune. Men jeg hadde gjerne sett, og jeg er sikker på at administrasjonen hadde gjerne sett, og vi hadde gjerne sett, at på en måte den politiske deltakelsen, den politiske forståelsen og det å bruke det henne som et utgangspunkt for videre politisk arbeid, forslag og en forståelse av de sakene som kommer etterpå, den ligger jeg litt tilbake, tror jeg. Så jeg skulle gjerne sett at vi hadde funnet en annen måte å jobbe med denne type saker på. Dette er en sak som da på en måte er kommet til administrasjonen og som skyffles videre til politisk behandling i løpet av relativt kort tid. Kunne en legge opp til en slags forberedende politisk behandling av en sånn sak som denne? At en laget en arbeidsgruppe som gikk igjennom den og forberedte den politiske behandlingen, og faktisk kom med politiske kommentarer til de enkelte elementene. At en hadde en saksordfører som kunne jobbe med utgangspunkt i en politisk drøfting av den før den kom til behandling i formannskap og kommunestyret. Det tror jeg kunne gitt et bidrag til å gjøre det ene tunge og helt sikkert i de aller fleste tilfellene svært gode administrative utredningene som ligger der. Når det lages NOU-er på statlig nivå, så behandles de i komiteer med høringer og jeg vet ikke hva, før den kommer til endelig politisk behandling i Stortinget og ender så opp med en mer konkret stortingsmelding. En kan ikke ta hele den modellen over i kommunen, men jeg tenker at en annen måte for politikerne å engasjere seg i de store saksfeltene som dekkes av de henne store dokumentene, det skulle jeg gjerne sett. For jeg tror ikke det bare er med som i alle fall har grunnlag for dårlig samvittighet når det gjelder å behandle et sånt dokument som det vi behandler nå. Vi får ikke tid til, vi får ikke anledning til, og vi klarer ikke å gå inn i det på en dyp nok og god nok måte. Ellers så har jeg ikke noe mer å si om det, vi kan ta den til etterretning, det kommer vi helt sikkert til å gjøre. Men det henne er, jeg vet jo, altså, som jeg nevnte i sted, altså, rådmannen har vært opptatt av det i forbindelse med budsjett, men vi får stadig saker av denne typen innenfor pleie og omsorg, innenfor skole, barnehage og så videre. Det kommer gode utredninger, så tar vi det til etterretning, og så kommer det konkrete saker etterpå. Vi husker egentlig ikke hvordan det er begrunnet i de utredningene som ligger der. Det var ikke det mest konkrete innlegget som har vært holdt herifra, men det er en slags bekymring for nivået vårt da, når det gjelder det politiske arbeidet. Takk. Jeg tror kanskje du får litt svar fra Kristin De Lange på noe av dette nå. Ordfører, jeg vil bare takke for Steinar Thorsen sitt innlegg, for det er jo litt det det handler om. Og jo, det beste er jo at politikerne tar initiativ til oss i administrasjonen til å ville være med og samarbeide, til å være med i prosessene, for da er det lettere å ta initiativ til å invitere dere. Det vil si grunnlaget for planen, det er jo de politiske føringene. Og så må vi gjøre det i løpet av året. Og så jobber vi for å ha gjort det i løpet av året. Det som administrativt så har vi jo i den samarbeidsmodellen som dere vedtok forrige møte,
så har vi jo laget en styringsgruppe med sektorledere og en fagteamgruppe som ansatte skal sitte i. I denne styringsgruppa så er det helt naturlig at vi skal invitere, i den planen så inviterer vi kommunedirektøren to ganger i året, og det er sagt at vi skal invitere ordføreren en gang i året, og vi skal også komme til kommunestyret med orientering om planarbeidet og hvordan det ligger an en gang i året i samarbeid med kommunedirektøren, finne ut av hvilket tidspunkt det passer best for kommunestyret. I den sammenhengen så gir jo Steinar Thorsen med sitt innlegg en sånn, i januar så er det avtalt første møte i styringsgruppa. Da må du komme på agendaen. Forløpig så er jeg med i den gruppa sammen med sektorlederne. Så må jo det da komme, tenker jeg i hvert fall, og sikkert Liv også, ta initiativ til at da må vi finne ut av hvordan skal vi ta Steinar Thorsen sitt innlegg med i videre arbeid i dette, denne planen, og for å få det som er egentlig sagt, at det er det forebyggende arbeidet i budsjettarbeidet, så må i årene fremover, så må dette prioriteres og ha fokus. Og hvordan kan vi da jobbe underveis for at politikerne er med i det fokuset før det kommer frem saker. Så tusen takk, Steinar Thorsen, for at du minner oss på at dette er noe en må ta tak i og få dere med på en god måte, på det som er en god måte for dere også. Så får vi bare jobbe sammen med det, om det. Men Kristin, før du går ned, ja, i forhold til deltakelse, vi hadde jo den 12. mai i år, ja, et møte, en workshop med plan for forebyggende arbeid, prosjektarbeid, BTS og barnevernreform, og da var politikere invitert til det. Ja. Jeg vet at jeg selv var der, jeg tror Einar Jonsen var der, ja, muligens Arne Bjørnstad, og jeg vet ja, og det Lars Molleklev, det var et møte som politikerne var invitert til. Det stemmer at alle var, altså at politikere var invitert til det. Og så er det sånn i en travel hverdag at det var et godt initiativ, tenker jeg, fra administrasjonen, og det var fint for de politikerne som hadde mulighet til å delta. I en travel hverdag så er det faktisk sånn at jeg trenger også sånne påminnelser fra Steinar Thorsen. Ikke glem oss fra 2023, selv om vi husker på det i mai. Så det er faktisk sånn. Det, derfor er det vi snakker nå om tverrfaglig samarbeid, og det er det som er fint, at vi kan jobbe sammen for å hjelpe hverandre og finne ut av hvordan skal vi finne gode løsninger. Så kan det være vi har en løsning på samme, hvordan vi skal samarbeide om dette i 2023. Så kanskje dere har noen andre innspill, kanskje vi kan gjøre det på en annen måte, som dere har gode tanker om. Da håper jeg at forankringen knyttet til planen, som ikke er støpt i stein, som kan evalueres og kan justeres, og må følge med i fremdriften i utviklingen, både nasjonalt og for kommunen, kan bli et større eierforhold til det. Takk. Takk, Kristin. Da er det Monica Guttrup, og deretter Vidar Holmsene. Eller hadde du replikk fra Vidar også, Hanken? Fra Einar Jonsen, skulle du... Jeg hadde egentlig tenkt å be om replikk etter Steinar Thorsen, fordi det er jo nettopp det vi har diskutert når vi har diskutert det politiske reglementet. Vi må få tid til å drive med politikk, og det er derfor vi ønsker de møtetidspunktene vi skal ha. Også en liten replikk også til det lange. Å innkalle politikere til møte på dagtid utenom den politiske kalenderen, det blir litt ufordrende, og det er derfor vi ønsker å ha tid i de møtene vi har for å kunne delta. Ja. Jarle Bjørn, vil du ta han først her, Jarle Bjørn Hankens. Så er det Monica, deretter Einar. Ordfører, nå har vi jo for så vidt en debatt litt på siden av selve innholdet her, ja, men jeg klarer ikke å heite dy med allikevel hvis det er lov, for ja, den har blitt dratt opp, og jeg synes det er en veldig interessant debatt som her tas. For dette er jo noe som både politisk og administrativ ledelse har pekt på. En del, altså hvordan klarer å få det her til, og som vi har snakket om i formannskapet før, tid er jo helt essensielt, at en faktisk kan sette av tid. Men det holder ikke bare med tid, det må være en viss form for systematikk på ting også, ellers så flyter det ut. Og det som Steinar Thorsen her tar opp, det kan jo være begynnelsen på å tenke en metodikk i forhold til å
ved oppstart av planarbeid kunne ha en dialog. Slik at en da vet en at det nå er på gang, og en kan ha en dialog om hva med en, jeg mener er viktig. En kan ha en liten workshop, ikke sant? Og så er det en balansegang deretter, fordi at det er kommunedirektøren som har ansvaret for å legge fram etter hvert sakene. Men det er noe der altså, om en kunne ha klart å ha fast, altså knapt nok startet opp en plan uten at du har hatt en liten workshop. Takk. Takk for det, Monica Guttrup, vær så god. Ordfører, ja, når vi først var på SIA, så tenker jeg at det var jo nettopp derfor vi i Arbeiderpartiet, vi ønsker virkelig mer tid til politikk, og vi ønsker å vite mer om hva det er vi vedtar, og se på det som jobb, og det var jo derfor vi ønsket møter på dagtid også. Så, ja. Når det er sagt, så tenker jeg at det er jo en ting med oss politikere, men når vi leste denne saken i Arbeiderpartiet, så ble vi veldig opptatt av alle de som skal være med og jobbe med plan for forebyggende arbeid i forhold til implementeringsarbeidet, for det er klart det er litt tilbake til den saken vi behandlet i stad også, at dette her er et stort stykke arbeid, det er en stor dreining, og den kommer ovenifra, enten vi vil eller ikke på en måte. Barnevernsreformen kommer nå, og vi må jobbe annerledes. Så vi er liksom sånn opptatt av at planen ikke må være med, det er en bra plan, og vi tenker at den må ikke bare bli liggende på toppnivå, den må komme ned. Og vi savner kanskje litt sånn konkret på det, hvordan skal det gjøres, hvem skal ha ansvar for det, så alle blir kjent med det. Og så synes vi det er veldig bra at den skal revideres, men da må vi også huske å få det ned igjen. Så alle som skal utføre arbeidet er klar over hvilket ansvar de har og hvordan de skal gjøre det, at det blir holdt tak i, rett og slett. For hvis ikke, så er det kanskje ikke så veldig vitsig med sånne fine planer og gode tanker. Så det er vi veldig opptatt av. Ja. Jeg tror jeg tar Kristin får lov å komme med en liten kommentar her. Før jeg slipper Einar Jonsen til. Jeg er ordfører. Vi er jo fortsatt litt på sidelinja, skjønner jeg. Men samtidig så tenker jeg at når man først tar tid til å være på sidelinja, så kan det være nyttige minutter for å vite hvordan man skal gripe dagen på og begynne på en måte som kan bli en god utvikling i dette planarbeidet for barn og unge, som er veldig viktig. Og det store endringsarbeidet som er for alle kommuner i Norge. Så jeg vil bare si tilbake til den samarbeidsmodellen som ble vedtatt. Der er det jo satt en systematisk struktur på hvordan en skal samarbeide på tvers i enhetene med sektorleder og det som nå tidligere har vært prosjektgruppe i de forskjellige prosjektene vi har hatt der. Det skal jo nå hete fagteam, som der det skal være representanter fra hver enkelt avdeling til stede for å kunne jobbe med de type problemstillinger som omhandler barn og unge, og da også selvfølgelig plan for tidlig innsats for at den skal evalueres på en god måte. Så er det jo da sektorlederne da selvfølgelig i samarbeid med kommunedirektøren som jeg tenker vil lage en plan for hvordan dette skal implementeres på en god måte i hver tjeneste. Så det. Men det er gode påminnelser, så det er egentlig litt greit, ja, å være her. Dette er jo langt på vei. En del av innsatstrappet dette også, så det er, det er jo om å gjøre at alle disse som står beskrevet i de siste 4, 5, 6 sidene her, virkelig gjør det. Det var Einar Jonsen først. En replikk. Ok, ja. En replikk fra Monica, og så er det Einar, og så er det Steinar etter det. Ja, ordfører, jeg er veldig glad for det arbeidet som gjøres, og alt sånn, misforstår meg ikke på det, men jeg var veldig opptatt at folk flest i kommunen som faktisk skal utføre denne jobben, for det er ikke på toppnivå man møter menneskene man skal jobbe med, det er folk flest som er ansatt i kommunen, og de må kjenne til dette, ja, her. Men det må vi jo anta skjer når de er ja, og så må vi bare nevnt i dette her. Pass. Ja, det er det vi må gjøre, og det savner vi kanskje litt som beskrivelse av hvordan man har tenkt å ivareta det. Fordi det går ikke av seg selv med at man bare nevner det en gang at det finnes en plan. Einar Jonsen, vær så god.
Nei, det må jo resten tro at det... Ja, ordfører, jeg vil starte med å gi skryt jeg til kommunedirektøren og hans stab for det arbeidet de har gjort her. Og så kan vi selvfølgelig diskutere, og vi er vel enige, tror jeg, om at vi politikere må sette av mer tid. Og det har vi jo også i hvert fall lagt opp til i denne revisjonen som varaordføreren var inne på av det politiske reglementet, med å ha noen workshop også, som vi da følger opp etter formannskapsmøtene. I dokumentet som vi har fått da, så er, synes jeg det er veldig bra. De starter helt på toppen. De starter med noen av FN-bærekraftmål. De følger videre opp de nasjonale føringer og har da brukt de som guidelines til å komme med det som da står i det kommunale. Der er lista veldig mange fagområder. Helt ned i detalj med telefonnumre og kontaktpersoner. Så det er veldig bra, men vi savner en kallet koordinator, og det er en barnekoordinator. Altså det er ikke sagt hvem som har den jobben, men det synes vi er viktig, at når det er listet så mange andre kontaktpersoner, så burde vel også det vært noen for barnekoordinator. Det er godt mulig at BTI, BTS, altså tverrfaglig innsats, tverrfaglig samhandel skal ta seg av den, men vi lurer litt på den. Det er godt mulig at jeg har tenkt på, men vi savner i hvert fall den personen nevnt, når det er så mange andre som er nevnt. Og til slutt så er det jo viktig da også å si at vi politikere, vi er helt samlet at vi vil jo alle kommunens beste og kommunens innbyggeres beste. Det er bare veien fram dit som vi diskuterer, og jeg tror det er kjempeviktig det grunnlaget som er lagt nå med den planen som vi har. Takk. Takk. Vet ikke om Liv og de har noe konkret svar, for det står jo i saken, blant annet er det vedtatt at alle kommuner skal ha egen barnekoordinator fra 1.8.22. som skal sikre tjenester til barn og unge. Det står på side 5 i planen. Jeg vet ikke, da bør vi ha etablert en barnekontakt i kommunen, vil jeg tenke. Vær så god, Kristin. Ja, i forhold til barnekoordinator så er det mange måter å møte det på. Det som vi har landet på nå fra 2023, det er at barnekoordinatoransvaret skal legges inn under koordinerende enhet, som er i dag ligger i min avdeling, og som er på en måte leder av det som kalles koordinerende enhet. Og så har vi landet på at det er jo alle kommunene, kan jeg si, som jeg har vært i dialog med vedrørende dette, de prøver å finne ut av hvordan de skal møte det. Men jeg vil ha en gjennomgang, jeg skal lage med et lite team sammen med andre i sektoren som jeg jobber i, og sektoren til Helene Tveide, der vi skal ha en gjennomgang for alle som er koordinatorer for barn under 18 år. Og så vil vi sammen med da finne en plan på hvordan vi skal følge opp barnekoordinatoransvaret. Og også hvordan vi skal lage en årshjul på opplæring knyttet til de nye punktene i ansvaret rundt barnekoordinator. Utover det så er det jo også nye føringene er jo at for å få en barnekoordinator så må du ikke ha vedtak etter helse- og omsorgstjenesteloven. Så i det øyeblikket du har flere tjenester som et barn koordinerer, så kan en på en måte oppnevne en det som kalles en barnekoordinator. Men det må ikke være en person som gjør det. Men det er viktig at det er satt i et godt system, og det er også knyttet opp opplæring til det. Og i forhold til familieperspektivet, så har vi kompetanse i sektoren ved Liv Siljan til å kunne ivareta den opplæringen der faktisk internt i kommunen. Så det viktigste, tenker jeg, er det at barn som har sammensatte behov og flere tjenester involvert, at de får en koordinator uavhengig av helse- og omsorgstjenesten og vedtak derfra, og at kommunen lager en god plan på hvordan dette skal ivaretas. Så har jeg ikke svaret på noe om dette er sannheten på en god løsning, men det er der vi velger å begynne. Ja. Så det er å prøve å sette det i system. Og så må vi evaluere og gjøre oss noen erfaringer. Ja.
Bare en liten kommentar til, for det, i og med det står noe med en proposisjon her, sånn at som sagt, jeg vet at kommunene skal ha egne barnekoordinater, koordinatorer, så prøvde vi å google dette på kommunens side, og der var det i hvert fall null treff på barnekoordinator, så vi må bare sikre at kommunen oppfyller det som... Ja, så da fikk jeg litt med så langt vi har kommet i hvor vi tenker å starte da. Så er det klart at den kan tenke som andre kommuner at den skal ha en koordinator som er bare barnekoordinator, men det vil tida vise om det er det som på en måte presser seg fram som en god løsning for andre kommuner og for vår kommune. Mm. Se, Liv Siljan hadde også hånda opp på, så er det Steinar Thorsen, så jeg vet ikke om vi tar Liv først her, så Steinar. Jeg ville bare si i forhold til hva Monica Guttup kom med innspill eller snakket om her, så er det jo alltid en utfordring i forhold til å gå fra plan til handling. Det kan være aldri så mange flotte planer, men hvis ikke vi agerer ut fra de planene, så kommer vi ingen vei. Og det er klart at dette må ut til folk flest, men jeg har også veldig stor tro på at når sektorlederne nå sitter i denne styringsgruppa, for det må nødt til å forankres i ledelsen hvis det skal gis rom nedover i systemet til å jobbe faktisk med forebyggende arbeid. Men veldig glad for at det blir påpekt, for det er det som er utfordringen. Takk. Takk for det. Siste inntegner er Steinar Thorsen, og da går vi inn for landing etter det. Ja, ordfører. Jeg kan kanskje si innledningsvis at jeg slett ikke er kritisk til dokumentet som er utarbeidet, langt ifra. Altså det alt tyder på at det er et grundig og godt arbeid, godt i tråd med statlige retningslinjer og en fremtidsrettet arbeid på området. Og et godt innspill i det evigvarende arbeidet med å prøve å forskyve ting fra reparasjon til forebygging. Så det mitt innlegg til å begynne med, som dels er en avsporing i forhold til det som står på sakskartet, det har å gjøre med, skal jeg si, det har å gjøre med det gamle ordet om at det ikke er nok å si halleluja, en må gjøre det også. Og det var vel det Liv Siljan var inne på her nå, det Monica Guttrup har vært inne på. Etter sin natt så kom jeg veldig mye fra toppen. Og Monica Guttrup sier at det må komme ned, men det jeg snakket om var på en måte at det også må komme opp til oss politikere, og det må komme ut til befolkningen. Og i det siste så tenker jeg at politikerne har en viktig rolle i det å få ting ut. Veldig mye av det henne arbeidet som legges opp til her, dreier seg jo om holdningsendring i hele befolkningen. Som sagt fra Lindesnes til Nordkapp, egentlig. Og det er en tung sak. Jeg liker ikke å forandre holdningene mine selv. Det er noe av det verste jeg vet. Så jeg gjør det i stor grad eller ikke. Hva var det her notert her? Jo, politikernes rolle i det, og kommunedirektørens innlegg der han snakker om hva som skal skje når en skal i gang med en sånn prosess. Det er viktig. En kan også prøve å involvere politikerne i noen grad underveis. Og det jeg snakket om i stad, det var hva en gjør som politikere imellom at en har avlevert en utredning, og den kommer til endelig politisk behandling. Da tenker jeg at en, som sagt, kanskje kunne operere med en form for arbeidsgruppe som gikk inn og prøvde å isolere de mer typisk politiske delene av det henne, og skape litt diskusjon og strid, ikke på en måte sånn på det overordnede planen som vi har nå, men om innholdet i rapporten. For det har vi jo ikke berørt her nå. Og det er derfor jeg sier at jeg får dårlig samvittighet hver gang vi behandler en sånn en. For at jeg klarer rett og slett ikke på den tiden jeg har til rådighet. Og jeg er jo pensjonist, så jeg burde jo ha tid til det. Men det er vanskelig på en måte å gå inn i det
og som politiker framhever de viktige og sentrale og kanskje kontroversielle tingene som er der. Og det gjennom en litt mer systematisk arbeid før en kommer til den endelige behandlingen i formannskap og kommunestyret, så kunne en kanskje legge til rett for det. Takk. Takk. Da går vi til avstemning her. Det jo også kun et forslag her. Det noen som ønsker å stemme mot kommunedirektørens forslag om at vi tar planen, at vi vedtar planen, altså, eller vi innstiller på det. Da går vi til avstemning. De som stemmer mot, de rekker opp hånda. Da var det en enstemmig tilråd. Vi går videre til det startet på toppen av lista på politiske saker og går over til kommunedelplan for idrett, fysisk aktivitet og friluftsliv, det vil si handlingsprogrammet. For selve den planen er jo vedtatt for et par år tilbake. Så nå dreier det seg om handlingsprogrammet og for så vidt søknad om spillemidler. Noen som ønsket ord i den saken, det var Yngve Monrad, vær så god. Takk, ordfører. Det var et spørsmål. Har dette blitt lagt fram for rådet for mennesker med nedsatt funksjonsevne? Og hvis svaret nei, hvorfor ikke? Ja, Jarle Bjørn Hanken, tar en... Ikke mer bekjent at det har vært der. Jeg kan ikke huske at vi har brukt å ha... Dette er jo en årlig sak. Som handler om å løse ut tippemidler, så nei, jeg tror ikke det har vært det. Takk. Da er det en replikk fra Yngve Monrad. Ja, takk, ordfører. Dette føyer seg litt inn i rekka over ting rådet ikke får. Og det står ganske ramset opp hva som skal, rådet skal få til behandling på et annet kommunedelplanet, så da foreslår å utsette saken til rådet fått behandlet den. Takk. Da var det et utsettelsesforslag her, som vi må gjøre, Bjørn Hanken, vær så god. Kjapt, det er ikke en kommunedelplan, det er, det er et handlingsprogram til en kommunedelplan. Selve kommunen? Altså, dette er den årlige saken som vi er nødt til å ha for å prioritere slik at vi kan få midler. Ja. Selve kommunedelplanen for idrett, fysisk aktivitet og friluftsliv for 2023-2020, den ble jo vedtatt for... I 20. Den gjelder til og med i år. Da ble det veldig mange replikk på replikk, så det tror jeg Vidar Holmsen egen. Ja, det ja da skal vi diskutere det. Og da vil jeg si at jeg er veldig uenig i det, fordi at her skal vi vedta et handlingsprogram for hvem som skal kunne søke spillemidler. Så jeg er veldig... enig med det at rådet skal selvfølgelig involveres, men da må det være når det er rullering av hele planen. Det er noe helt annet. Nå skal vi vedta hvem som skal kunne søke spillemidler, og det ligger en liste på det. Så vi ønsker ikke å utsette saken. Da er det diskusjon rundt utsettelse. Steinar hadde min hand opp, men det var før utsettelsesforslag. Okay. Også etter. Ok, ja, men da har Steinar ordet nå. Ordfører, det utsettelsesforslaget da, er det noen tidsfrister involvert i behandlingen av denne saken? Det er litt avgjørende. I utgangspunktet så støtter jeg Monrads forslag om utsettelse. Jeg mener at prioritering av de ene midlene har sånn, det er en viktig sak som potensielt berører funksjonshemmers situasjon, og det er villig til å markere ved å utsette saken og få til en behandling i rådet. Med mindre, der er tidsfrister involvert som gjør at vi setter oss utenfor den videre behandlingen. Takk. Da holder jeg på å diskutere. Angående utsettelse, så mener jeg at ikke det er noen fra Høyre, og ikke er noen grunn til å utsette det. Og det står jo altså, det foreligger 6 spillemiddelsøknader, så søknadene er jo da vurdert i søknadene som er kommet inn. Og da vil jeg også tro at hadde det kommet noen søknader som spesifikt dreide seg om
for personer med funksjonsnedsettelse, så skulle de vært med på vurderingen her. Men da lar jeg Jarle Bjørn Hanken ta ordet, og deretter Vidar Holmsen-Eng. Konkret spørsmål om det er noe frist her, det vet jeg ikke, men jeg tenkte å prøve å finne ut av det. Hvis dere gir meg et minutt eller to, kanskje jeg klarer å få tak i. Vidar Holmsen-Eng. Ordfører, vi gjør det veldig enkelt. Jeg skal høre på valgføreren og trekke utsettelsesforslaget. Men rådet får, jeg tror ikke jeg sa ingen saker etter behandling som er skallet av behandling, fikk ikke budsjettet for eksempel, så jeg kommer til å være litt mer strengere mot det fremover. Men jeg skal høre på videre nå, så trekker jeg det forslaget. Takk. Ja, du trekker forslaget. Er det trukket nå? Nå er utsettelsesforslaget trukket. Ok. Ja, nå skal jeg ikke debattere mer på det. Jeg kan jo si litt om de søknadene som ligger der. På ordinære anlegg så er det jo ting som allerede er bygd, og det er jo oppe i idrettsparken på Mjåvann, som det også er budsjettert med at vi skal få spillemidler på. Så jeg er helt på det at rådet skal være med og involveres i alle de saker de skal involveres i, men her har de allerede vært involvert. De har vært involvert i de planene som har vært på Mjåvann, og de anleggene de nå søker spillemidler for, vil jeg tro. Takk. Da, ja, dette er jo oppfølging av allerede vedtatt kommunedelplan, og jeg husker vi diskuterte den i fjor også. Det var litt kommentar den gangen om at det var litt på nærmiljøanlegg. Men det kom inn to. Ja. Da tror jeg ikke det var flere som hadde bedt om ordet her nå, eller hadde du, ja, i stad til selve saken, da skal du få ordet til selve saken, Steinar Thorsen. Ja, ordfører, bare for å ha sagt det, da er jeg snart ferdig for dagen. Først til innholdet i utsettelsesforslaget. Nå har jo Yngve trukket det, men jeg bare barker med ordførerens argumentasjon om at hvis det i utgangspunktet er noe som dreier seg om funksjonshemma, så er det klart de skal være med. Men det er ikke det som er utgangspunktet for rådets virksomhet, så langt jeg kan begripe. Utgangspunktet for rådets virksomhet er at de skal lide i alle større saker som måtte potensielt, ikke bare praktisk i form av en søknad, men som også potensielt har konsekvenser for funksjonshemma, og det er det meste. Det er svært mye. Og så var det saken her. Igjen så skal jeg vel bevege meg litt på kanten av hva saken dreier seg om. Jeg begynte å skrive et innlegg om den her i går, og da sa at den er bra, og det kunne jeg vel kanskje ha nøyd med meg. Men i likhet med i fjor, der jeg pekte på at planen er ganske så sentrumsorientert, så jeg tenkte å gjenta det denne gangen. Riktig nok er det med noe på Nes, og det er også med noe på Dypåg. Men den store tyngda av det som skal gjøres, det skal altså gjøres i tilknytning til to skoler. Den videregående skolen, det er vedtatt alt sammen, det er klart søknadene må gå, og prioriteringene ligger der. Og så ser jeg nå at kommunens engasjement, eller det som skal skje i kommunen, det er knyttet til den nye barneskolen. I en lang rekke med tiltak. Og da tenkte jeg at jeg skulle benytte anledningen til å minne om at ute i distriktene så er de gamle skolene, det har vært på en måte en slags naturlig senter, et utgangspunkt for å søke om og sette i gang nærmiljøtiltak. Og nå er de borte, og vi har fått en ny skole snart i sentrum, som altså drar til seg all satsning på nærmiljøtiltak i kommunen. Igjen, det ligger der, det er klart, det er vedtatt, og det er bra det som foreslås. Men det er nok en understrekning av det vi har sagt om effektene av skolesentralisering. Altså sentralisering avføder en ny sentralisering, og det er det som skjer i denne saken.
Takk. Takk. Da har det Einar Jonsen og deretter Vidar Holmsen-Eng. Ordfører, jeg vil også da bemerke når det gjelder dette med spillemidler. Det er viktig, det er kjempeviktig. Det er lagt inn i budsjettet allerede fra 2020, som vi kjenner til, og nå er det liksom den forhåpentligvis siste delen som skal på plass. Men jeg vil også da rette oppmerksomheten mot den andre muligheten som vi i kommunen har benyttet, mener jeg da, i alt for liten grad, og det er gjennom diverse tilskuddsportaler. Og der er jo statlige midler som ligger der. Der er millionpotter å søke om. Og det gjelder ikke bare sentrum-periferi-diskusjonen. Dette gjelder altså for alle lag og foreninger i kommunen. Kommunen tar utgiften, og vi politikere har vel samtlige partier, så vidt jeg nå erindrer, lagt inn dette at vi fortsatt skal være medlem av denne portalen, slik at alle kommunens lag og foreninger kan søke der, og det bør de gjøre og oppfordre til det, og der skal vi politikere også være tydelige når vi kommer til den saken i budsjettet, men det er også viktig å huske på at det er ikke bare spillemidlene, det er også andre muligheter som man kan søke på, både sentrum og periferi. Takk. Vidar Holmsen-Eng, deretter Tove Aaregaard. Og da setter jeg strek under Vidars innlegg. Ja, ordfører. Ja, nå er vi litt på sidelinja igjen på hva saken dreier seg om egentlig, men den dreier seg om spillemidler, og det dreier seg om spillemidler til ordinære anlegg, og det er jo stort sett store anlegg som kommunene må sørge for. Selv om en av de søknadene nå er vel golfklubben som lager et eller annet. Men jeg vil benytte anledningen til også å si litt om nærmiljøanlegg, og det er nok litt mer basert på de søknadene som kommer der, er nok litt mer basert på aktivitet ute i grendene, og at det finnes noen som ønsker å satse og gjøre noen tiltak. Og da vil jeg berømme, selv om jeg kanskje er litt inhabil og kommer fra Dyvo, at det ligger nå to søknader fra Dyvo. Og der har man et idrettslag som jobber aktivt for å få til aktivitet ute i grendene, og som resulterer også i spillemiddelsøknad. Tove Aaregaard, og da har jeg satt strek, så da går vi til avstemming etter Tove Aaregaards innlegg. Ja, ordfører, jeg har også behov for å si noe om det her, og det er jo skjedd en voldsom utvikling i kommunen med store, flotte anlegg som alle kan benytte, og det er jo helt fantastisk. Og alle forstår at vi ikke kan ha like flotte anlegg i hver eneste krok av kommunen, men det er derfor det er så viktig med nærmiljøanlegg, som Vidar Eng var inne på her, i tillegg til satsningen på store, flotte anlegg. Og det er når 12 av 15 søknader om nærmiljøanlegg kommer fra Tvedestrand kommune og knytter seg etablering av ny felles barneskole, vi bør tenke over dette her. Og vurderingen er jo at alle de omsøkte søknadene i forrige periode ble innvilget og gjennomført, at det derfor ikke har kommet nye søknader på nye nærmiljøanlegg nå, og dermed ikke er behov, innforstått. Men stemmer det, eller kan det være at det ikke er godt nok opplyst om at lag og forening kan søke, eller er det andre hinder i veien? Jeg husker også at jeg sa akkurat det samme i fjor. Så jeg tenker det er viktig å understreke dette her, at vi må jo ikke gi opp det med nærmiljøanlegg ute i grendene, fordi om vi får store, flotte anlegg i sentrum. Og det strekker seg også inn i forrige sak, med bærekraftig oppvekst, helse- og omsorgstjenester i Øst-Agder. For det nederste trinnet i den mye omtalte innsatstrappa er gode lokalsamfunn, inkludering og trivsel. Og det går inn på dette her. Takk. Takk. Vet kommunedirektøren hvordan dette kommuniseres, dette med muligheter for å søke? Ikke noe annet enn at jeg vet at frivilligsentralen vel har invitert til frivilligdag der det ble informert om den type ting. I tillegg så ble det holdt samlinger når kommunen ble abonnent på tilskuddsportalen. Det begynner å bli en stund siden, men det vet at styret i frivilligsentralen har merket seg at det er behov for å fiske opp det igjen og informere mer om det. Ja. Og så er det på tampen sånn at mulighetene er større
for frivillige lag og foreninger enn for kommunene. Der er flere søkemuligheter, der er flere penger, og der er mindre krav til rapportering. Så det er et stort potensial, ja. Men når det gjelder selve spillemiddelsøknader? Spillemiddelsøknader er jo litt annerledes enn en god del av det andre. Egentlig saken dreier seg om nå, det er spillemiddelsøknader. Det er det vi, hvordan kommuniseres det ut til for eksempel da Dyp og idrettslag som da tydeligvis har søkt? Jeg tar utgangspunktet at det kommuniseres samtidig som man kommuniserer om andre søknadsmuligheter, ja. Men vi kan ta oss og sjekke litt grann. Jeg var et strek satt, men nå hadde meg selv som begynte å stille spørsmål her. Steinar, vær så god. Ordfører, jeg var klar over det, så det var litt sånn... Ja, Men jeg har jo litt hang til overordnet og sammenhenger og sånn. Og når en da peker på at den alt overveiende delen av denne går til Tvedestrand sentrum, og er et utgangspunkt for, og utgangspunkt for det er et kommunalt engasjement, Så kan en jo på en måte minne om en diskusjon eller en debatt som sirkulerer litt, som dreier seg om at staten trekker seg tilbake fra de norske utkantene. Og en må på en måte vokte seg for at kommunen trekker seg tilbake fra utkantene i egen kommune. Og det er da på en måte en... Det henne er et slags bilde på det. Altså kommunen er direkte engasjert i brorparten av nærmiljøtiltaket. Det skjer i sentrum. Og så påkaller vi da frivilligheten for å ta vare på det som er i utkantene og søke om det. Og det jeg tenker at det er et tankekors. Takk. Ja. Vi er egentlig utenfor det vi skulle, men vi skal tillate det, for jeg tror det er litt viktig. Einar Jonsson har replikk, og så er det Morten Foss. Og... Ja, vi får akkurat rundt det siste i hvordan man da kommuniserer rundt hvordan det søker seg. Og det tror jeg det er fint. Hvis ikke, det kan det være greit å undersøke. Ja, ordfører, det kan sikkert gjøres noe mer informasjon som sendes ut til idrettslag og foreninger. Men det er jo igjen da viktig at hvis man da er frem på her og søker informasjon, så får man altså støtte. Jeg kan jo nevne da, som vi har sikkert sett også i aviser, med Borrøy, med Stine der ute. Jeg kan nevne at vi i Østre Skytterlag har fått støtte til innkjøp av men, utstyr. Men Einar, nå er du på tilskuddsportalen og ikke spillemidlet. Da får vi holde oss til spillemidlet. Jeg skal prøve å holde meg til spillemidlet, ja. Og det var egentlig bare... Jeg kan bare si at det, da er det du snakker, og så er det Morten, og så... Ja. Men ja, nå er jeg helt sikker. Så kom det noen ting jeg synes jeg må svare på, og det var i forhold til nærmiljøanlegg. Og alle de søknadene som ligger fra kommunen, men nå har faktisk i lista, så er faktisk de som ikke er fra kommunen, de er prioritert først. Og vil da sannsynligvis bli tildelt spillemidler først. Så det er jo... Da prioriterer man de som kommer da. Replikk fra Steinar til den. Den er veldig... Husk, replikk er meget kort. Og prater hvis du går opp. Nei, jeg starter nå. Da kan du ta den øvelsen og legge sammen beløpet som står bak det som skal foregå i sentrum og det som skal foregå i utkantene. Takk. Morten Foss, og deretter går vi til avstemning. Ordfører, nå er det mange som ikke har holdt seg til saken i dag, ja. Så det jeg ville bare si. Jeg trodde at noe av det vi etterlyser nå, det var det mulige studiet ville kunne gi oss et svar på. Hvis vi hadde konkludert, er det sendt ut mange ideer til grenene og så videre, fått ut informasjon, og vi har flere av oss med etterlyst konklusjonen og fått et svar at det utsettes. Og hadde det vært på plass, så tror jeg dette kunne vært svar på noe av saken. Takk, så beklager Lippe. Takk for det. Da går vi, nå skal det strammes inn heretter. Da går vi til avstemning. Er det noen som ønsker å stemme imot kommunedirektørens forslag om at vi vedtar handlingsprogrammet for 23 slik det ligger i saken? Da avgir man, viser man stemmetegn hvis man går imot dette. Da er det enstemmig tilråd. Vi har bare holdt på en time. Vi fortsetter. Skal vi ta...
Er det noen som har behov for pause nå, eller? Nei. Da går vi til sak 62, søknad om utvidet frist for næringstomt. Da er Yngve Monrad bedt om ord i den saken. Det er Lagu, altså kakemesteren. Vær så god. Ja, takk, ordfører. Altså, hensikten med at det legger inn sånne klausuler, det er for å forhindre tomtespekulasjon, står det. Og det er ikke noe problem med at vi gir de to nye år, men da tror jeg vi bør legge inn noen mer litt kriterier. Så da foreslår det at vi legger inn det at hvis tomta blir solgt, eller det blir større endring av eierstrukturen, så kan kommunen kreve tilbakekjøp av tomten uten opphold. Takk. Har du sendt forslag over til Elias? Ja. Er det flere som ønsker ordet i denne saken? Det ser ikke slik ut, så da ser vi om Elias eller kunne fått noe på skjermen slik at vi kan se. Ja, det er jo egentlig, det er bare en setning. Jeg kan jo lese den hvis du ønsker det. Det er jo en tilleggsforslag. Nå kom det et tilleggsforslag fra representanten Monrad. Jeg kunne godt tenkt meg at næringssjefen svarte litt på hva som står i kontrakten allerede, så vi ikke vet det er noe som kanskje allerede står der. Står det noe om videre salg, etc. Da gir vi ordet til næringssjefen. Vær så god. Ja, ordfører. Der står ikke noe om videre salg i kontrakten, men der er noen betingelser for at den skal starte påbegynt arbeid på tomta innen 2 år, og at bygget skal være ferdigstilt innen 5 år. Og det er den de søker nå med en utvidelse på, fordi at det har vært en del utfordringer i forbindelse med krigen og andre ting i forhold til byggeperioden. Så de ser at de trenger lengre tid for å få etablert seg. Og det å legge inn en klausul om tilbakekjøp, i alle fall så må det gjøres en liten utredning på hva du tenker på da. For et selskap som ligger der ute, et aksjeselskap som har kjøpt tomta, de kan få nye eiere uten at kommunen nødvendigvis kan påvirke det. Men det er jo reguleringsplanen, hensikt med reguleringsplanen, som kan påvirke hva som kan være der ute oppe. Mm. Og det er jo den offentlige rettslige reguleringsplanen som vi forholder oss til da, i forhold til det. Mm. Ja. En replikk fra Yngve Monrad. Takk for det. Nå ble jeg litt i stuss, for det var nøyaktig det med endringer i aksjekapital, eller aksjeendringene, altså endring av eier som jeg også la inn i mitt forslag. Så det ligger jo der. Eierstruktur. Ja. Altså i eierstrukturen, ja. Kan du gjøre den litt større? Hvis tomten blir solgt, eller det blir større endringer i eierstrukturen, kan kommunen kreve tilbakekjøp av tomten uten opphold? Jarle Bjørn Hanken, vær så god. Hva er det som vi har lov til å gjøre her? Ja. Ordfører, sånn som det står nå, jeg klarer ikke her og nå å gi et svar om det her kan være problematisk. Altså, der er jo inngått en kontrakt, og det er solgt. Og man kan da i etterkant knytte opp mot dette her spørsmålet om utsettelse, putte inn den type ting. Og så er det, hvorfor gjør en det? Ja. Det er jo et vesentlig poeng. Altså, det er ikke noe stort poeng for kommunen å få kjøpe tilbake masse tomter. For å si det sånn, det vil bare være i helt spesielle situasjoner at vi bør kreve det. For vi har lagt til rette, og vi har solgt og fått penger for det, og så er det å håpe på at det kommer en fornuftig aktivitet. Og så generelt sett til den og flere andre saker som er her oppe i dag, så er jo det at plutselig så har rammevilkårene også for næringslivet blitt en del annerledes. Og når det gjelder akkurat den søknaden her, så er jo det å håpe på at det kan likevel la seg realisere. Altså den type arbeidskraft, altså arbeidsplasser som det snakker om her, veldig mye for ufaglært og så videre, det vil vi gjerne ha. Det hadde vært veldig viktig å få. Og
akkurat den tomta her, der stiller jeg spørsmålet, hvorfor skal vi kjøpe tilbake noe? Altså hvis de som eier det da er ikke klare, så vil jo de kunne selge det til andre som eventuelt kan klare det innenfor det som reguleringsplanen sier er greit. Takk. Var det en replikk fra Yngve Monrad, og så er det Steinar Thorsen og deretter Vidar Holmsen-Eng. Ordfører har kanskje hatt som innlegg, men jeg prøver en gang til. Altså, det står på rinnelige saksfremlegget at kommunen skal forhindre tomtespekulasjon, fordi at, rett og slett fordi at hindre at noen skal bare ber om utsettelse. Ikke fordi at de ønsker grunnen også skal bygge, men fordi at de ønsker at tomteverdien skal gå opp og så selge videre. Derfor ligger det forslaget der, og det, så kan jo de som eier tomte enten godt eller ikke. Da var det Steinar Thorsen, og deretter Vidar Holmsen-Eng. Ja, ordfører, den er for så vidt også et saksområde der jeg ikke er klar å vurdere konsekvensene av et sånn vedtak. Men når kommunedirektøren spør om hvorfor en skal kjøpe tilbake noe eller sette inn den type klausuler, så mener jeg å huske at vi for ikke så veldig lang tid siden har hatt problemer knyttet til videresalg av tomt, der det viser seg at reguleringsbestemmelsene ikke har vært stark nok eller gjennomtenkt nok, og da er faktisk videresalget har medført ganske store konsekvenser når det gjelder hva det politiske nivået har tenkt seg når det gjelder utvikling i grenseområdet. Sånn at at Monrad bringer denne temaet på bane, det tenker jeg at er prisverdig. Men akkurat hvordan det skal gjøres, og om det kan gjøres i denne saken, når en har inngått en avtale, så det er jeg ikke helt sikker på. Men at det er en problemstilling, som i hvert fall jeg forstår hvorfor noen tar opp i en sånn sak som denne, det er greit for meg. Ja. Takk. Da var det Vidar Holmsen-Eng. Jeg tar Jarlebjørn Hanken først, og så Vidar Holmsen-Eng, deretter Yngve Monrad. Ordfører, jeg minner om at den saken som Steinar Thorsen tok opp nå, det er, finnes bare ei sånn tomt i hele det området. Slik at den problemstillingen har du ikke på samme måte på resten av tomtene, for det er bare ei tomt som har lov å bygge den type, altså 3000 kvadratmeter med, den, altså med handel. Slik at da blir det en litt annen greie. Men det som jeg bare lurer på her, hvis tomten blir solgt, kan kommunen kreve tilbakekjøp? Det blir ikke veldig enkelt å selge en tomt da, i alle fall. Altså hvis tomten først er solgt, så kan vi kreve tilbakekjøp. Da burde den jo gjøre det før den var solgt i så fall. Ja, det er et eller annet der som vi ikke er helt klare å gripe. Står i fare for å bli solgt? Hvis tomten legges ut for salg? Altså, jeg vet ikke. Vidar Holmsen-Eng. Yngve Monrad og Kristin Fredvik. Ordfører, jeg tror det forslaget til Monrad er såpass juridisk vanskelig at det tror jeg ikke vi kan støtte sånn her og nå. Men jeg hadde egentlig litt til å si, og det hadde jeg tenkt i utgangspunktet, å si noe om kakemesteren og hva vi tenkte den gangen de tegnet kontrakt. At det er en veldig viktig bedrift for kommunen vår, med viktige arbeidsplasser som kan være veldig greit å få på plass. Og så har kakemesteren møtt noen skjær i sjøen, som har gjort at det har blitt vanskeligere å komme i gang. Det de sier og varsler at de kommer til å vokse ut fra de lokalene de har på Åmli, og ønsker å etablere seg et vedstand, og så vi håper absolutt at de skal det, for dette er arbeidsplasser vi trenger. Og da er vi villige til å strekke oss langt for å få til det, og også utvide både opsjonstid og igangsettelse og ferdigstillelse. Takk. Takk. Der var det Yngve Monrad, og deretter Kristin Fredvik, og så etter det Einar Jonsen. Ja, takk, ordfører. Dette er strek under Yngves innlegg. Ja, takk. Altså, kommunedirektørene flere, de spør det om kommunen kan gjøre endringer i avtalen etter tomten blir solgt. Men det som er saken her, det er ikke vi som tar initiativ til endringer. Det er eierne av tomten som ønsker å gjøre endringer i avtalen.
Og så då kan vi lägga in det förbehållet. Och så gott vara att vi alltså pussa lite på den setningen där, men det kan inte komma tillbaka till kommunstyret med hur en gör det. Men det är ingenting i vägen för vi kan lägga in det förbehållet när de önskar ändringen. Tack. Tack Kristin Fredvik, varsågod. Då är streck satt. Ja, ordförare, jag beveger mig ju på gyngende grund nu, men för det första så tänker jag att hvis den ska komma med såna typer ändringar, själv om de kommer få utsättelser, så det borde vara tänkt på förhand. Det verkar väldigt uproft av en kommun att komma med fullt av föringar i efterkant av en ingått avtal, tänker jag. Och vi vill också gärna ha kakemästaren och vi vill ha de arbetsplatserna, tror det är jätteviktigt för distriktet och skönne varför de ber om utsättelse, så vi går av för den. Tack, Einar Jonsson, och därefter går vi till avstämning. Ordförare, det de kakemästaren gör här, de gör alltså en sak som vi aldrig känner till. Alltså det är behov för en utsättelse på grund av förhållanden som inte de kan så mycket med. Så det kommundirektören har skrivit här stöttar vi fullt ut, och det Vidar Eng från Arbeiderpartiet och Kristin från Senterpartiet säger stöttar vi fullt ut. Vi kommer inte till att stötta det tilläggsförslaget från Monrad. Tack. Kun stemmeforklaring, ja. Ja, ordfører, dette er ikke noe jeg greier på, så det kan være stemme annerledes til kommunestyret enn jeg gjør nå, men jeg synes det er prisverdig at Monrad løfter det, representanten Monrad løfter det opp, så man kan vurdere det. Takk. Okay, takk. Da stemmer vi først over kommunedirektørens forslag, og så stemmer vi over da, det blir vel egentlig punkt C, kanskje, som er Monrads forslag. De som ønsker å stemme imot kommunedirektørens forslag, altså både A og B, de viser det ved avgi stemmetegn, og det stemmes. Mot, de som ønsker å stemme imot kommunedirektøren, det... Da stemmer den. Da er det enstemmig tilråd. De som ønsker å stemme for Monrads forslag, tilleggsforslag, viser det med å avgi stemmetegn, og det stemmes. Da var det en stemme og avvist. Vi går videre til sak 63, deltakelse i felles etablerersenter. Noen som ønsker ordet i den saken? Vi har jo hatt en sak om vi sånn, litt prinsipielt for det. Ja, ingen som ønsker ordet i den saken? Da går vi direkte til avstemning. Er det noen som ønsker å stemme mot kommunedirektørens forslag? Så viser de det med avgitt stemmetegn. Det stemmer. Da var det enstemmig tilråd. Så har vi sak 65, søknad om utvidelse av opsjonsperiode. Det er vel den som gjelder jordsenteret, tenker jeg. Bare få den opp her, hos meg selv. Der var det å godkjenne utvidet opsjonsperiode for ett år. Noen som ønsker ord i den saken? Nei. Da går vi til avstemning. Er det noen som ønsker å stemme mot kommunedirektørens forslag, så viser de det med avgitt stemmetegn. Da var det enstemmig tilråd. Da tar vi en liten pause. Da tar vi cirka et kvarters pause og starter opp igjen sånn cirka 10:50. Kom i gang igjen. Og så blir det noe lunsj. Jeg tror ikke det tar så himla lang tid før vi er ferdige. Hører jeg ikke har mye kake i munnen med snakker og begynner å hoste. Ja, jeg har en brun pinne i halsen når jeg skal prøve å snakke. Det er dumt. Da er vi klare. Da starter vi formannskapsmøtet igjen. Vi går til sak 66. Det er betalingssatser for kjøp av kommunal grunn. Der ble det rettet opp dokumentet i går, for da hadde falt ut en tabell. Jeg vet ikke om alle har klart å få tak i den, i og med vi også har hatt litt trøbbel med politikermailen vår. Men nå ser jeg at kommunedirektøren tar opp
tabellen her, som viser oss litt hva nabokommuner eller en del andre kommuner tar. Er det noen som ønsker ord i denne saken? Det er Steinar Thorsen, vær så god. Ordfører, det er egentlig mer et spørsmål. Jeg har en slags følelse av at det som ligger under her er veldig forskjellige arter ting. Det er, i all hovedsak så er det småting, men selv småting skal, kan være veldig forskjellige arter. Så jeg lurer på om denne egner seg for skjematisk behandling, om man ikke like gjerne kan si at her må kommunen og den enkelte potensielle kjøper komme til en enighet om hva den skal koste. Takk. Da tar vi Morten Foss. Ordfører, Steinar Thorsen og jeg satt vel i kommunestyret og denne tomta i sin tid til Willy Sjåvåg ble behandlet. Da gikk jo formannskapet husker for å selge den på 28, og så reagerte vi etterpå at dette var alt for lav pris, og så ble det justert opp til 35 kroner den gangen. Og da ble det vel også sagt noe om at man skulle vurdere ting litt individuelt, men jeg forstår det at det er vel ikke absolutt priser, men det er vel kanskje litt mer veiledende priser, for det er jo alltid dette her ikke så lett for administrasjonen bestandig å binde seg alt for fast når det skal selges og i forhandlinger og så videre. Og her oppstår det mye tall, og dette kan jo ikke være noen store saker heller i løpet av året. Det ble vel sagt litt da vi behandlet saken sist også, at det er ikke mange saker i året, og det er kanskje snakk om 50 kvadrat og 100 kvadrat som i noen tilfeller kan ta som grensejusteringer. Så jeg føler at det er vanskelig å gå direkte inn i detaljene, men jeg tror kanskje det er viktig at vi kanskje ligger på et litt lavere nivå enn nabokommunene våre når det gjelder direkte salg av tomter. Men dette vil jo stort sett berøre innenfor regulerte områder, slik jeg har forstått det. Så spørsmålet er jo hvor rigide regler vi skal ha. Takk. Ja, kommunedirektør, vær så god. Ordfører, vi ser det som en fordel å ha noe fast og ta det utifra. Så da er det mindre sjans for forskjellsbehandling, for eksempel. Det er jo et poeng. Nå vil jeg selvsagt grunnen kunne være litt sånn forskjellig. Det vil jeg kanskje måtte leve med da. Og kan bekrefte at det er nok ikke mange saker, nei. Ja, Vidar Holmsleng bedt om bordet, deretter Tove Årgård. Ordfører, vi diskuterte denne saken ganske grundig sist, før vi valgte å utsette den og få den tilbake nå. Og den er tydeligere denne gangen. Og vi kommer til å gå for den tabellen sånn som står der. Jeg foreslår ingen endringer på det. Så var Morten litt inne på det. Når han og Steinar Thorsen satt i kommunestyret sist, så bestemte de at det skulle være 35 kroner, og det er det enda. Så det er kanskje at den der tabellen der ikke skal ligge i skuffen like lenge neste gang, at vi bør ha den fram og justere den litt innimellom. Vi justerer jo alle andre betalingssatser i kommunen i forbindelse med budsjett, og jeg sier ikke at vi behøver ha denne opp hver gang, men kanskje ikke han skal ligge like lenge som han har gjort nå. Takk. Da var det Tove Årgård og dere til Einar Jonsen. Jeg ordfører to ting. Det står at saken har vært i drøfting i TPN 8. november 2022, men det var vel i formannskapet? Jeg tror faktisk det var i TPN, var det ikke det da? Det var i TPN. Ok. Og så er det til den tabellen som ligger der, hvor det står regulerte tomtegrunn for boliger eller fritidsboliger i 100-metersbeltet. Og det er jo sånn, det er jo ikke alt som ligger i 100-metersbeltet som er, hvor det er terne i tanga, eller bryggemulighet. Det er jo gjerne, kan være en knatt og en knaus der også. Så jeg synes den der forskjellen, om du er innenfor eller utenfor, kanskje er litt kunstig. Ja, takk. Takk, og da er det Einar Jonsen.
Ja, ordfører, vi har også diskutert denne saken. Vi har også sett på det som kom ettersendt med prisene fra kommuner, ikke nødvendigvis kommunene helt i nærheten av oss. De har av en eller annen grunn ikke vi fått svar fra enda. Men jeg synes at det som står der nå, som er kommet fra kommunedirektøren, er en fornuftig sak. Skal man ha kjøpe noe av kommunen, så vet man hva prisen i utgangspunktet er. Så kan man selvfølgelig gå i dialog, men det får være til den enkelte sak. Hvis noen ønsker å klage for at det er for dyrt, så får man gå i dialog, og så får man komme med dette videre. Jeg synes at det som står der nå er et godt utgangspunkt. Og det er noe sånn, vi må sette grensen et sted, og jeg synes det er fornuftig å sette den for å følge det med 100-metersbeltet, og gi noe høyere pris der når man er innenfor 100-meteren enn utenfor. Og har man da en tomt som er begge deler, som grenser til, ja vel, da får man bare følge det, og så får man bli enig om en pris gjennom en diskusjon, hvis det er aktuelt. Vi går for det som kommunedirektøren har foreslått. Takk. Takk, da var det Tove Årgaard, og så har jeg et lite spørsmål selv her. Ja, ordfører igjen, det blir jo litt sånn tenkt på et tall. Vi går fra 35 kroner til 250, det er jo en viss prosentvis økning. Da foreslår jeg det, fremmer jeg det, at det også gjelder for tomtegrunn i 100-metersbeltet. At det også er 250 likt med det andre. Takk. Takk. Jeg kan bare ta mitt spørsmål. Dersom kommunen eller ansatte skulle komme i en situasjon hvor de føler at noen skal kjøpe et lite... ber om å kjøpe et lite område, om saksbehandler ser at dette her virker urimelig, det som gjelder. Bør vi legge til en tilleggssetning, eller er det mulig for saksbehandler å komme med, eller liksom gjøre noe annerledes, hvis man faktisk ser, kan vi gi fullmakt til kommunedirektøren, at ser man at noe er helt urimelig her? Ja, da tenker de mens Morten Foss tar ordet. Ordfører, går det ikke an å skrive noe sånt som at det er veiledende satser? Så står kommuneadministrasjonen litt fritt. Jeg synes det blir, som jeg sa, det er helt rigide regler, blir helt umulig for administrasjonen å jobbe med. Altså her er det et utgangspunkt det vi ønsker, men så kan man måtte avvike, og da bør man ikke gå til kommunestyret for avvike hvis man selger et mål noe billigere. Så det er derfor jeg sier at satsen er ikke greie, men det er ikke bra i hverdagen at det skal være alt. Man etterlyser litt fleksibilitet fra administrasjonen av og til. Og ja. Så jeg synes hvis man skriver veiledende satser, ja, så bruker vel kommunedirektøren Hugo utifra. Ja. Takk. Eventuelt om det står at kommunestyret gir kommunedirektøren fullmakt til å vurdere... Ja, Jarle Bjørn fra han først. Ordfører... helst ikke veiledende satser, for da får du egentlig bare en forhandlingssituasjon eventuelt hver eneste gang. Og da er det bedre, som dere flere vel har antydet, at kommunedirektøren kan i særskilte, jeg har ikke skrevet lenger enda, særskilte tilfeller det gjør han jo så sjelden. Ja, jeg vet ikke, men kanskje ikke til, men nå bare... Forhandle? Ja, kan i særskilte tilfeller vise kjønn ved prisfastsetting? Ja. Men da er det altså at ved særskilte tilfeller, ja. Altså det er ikke, og som bare kommenterer, til Einar Jonsen også, altså dette her er jo en forretningsmessig sak der vi kommunen selger, og da er ikke det noe klagerett på noe sånt. Enhver kan jo for så vidt klage på hva som helst, men kommunen har ikke noe plikt til å behandle en klage på den type aktivitet. Nei, det vet du. Steinar Thorstad vet om ordet. Altså, det å åpne opp for skjønn, det ender vel fort i at det blir det som blir hovedregelen, kanskje. Altså, jeg foreslår det ikke, men i mitt haug så tror jeg egentlig jeg mener at den har
hadde vært bedre å overlate til å avtale en pris i hvert enkelt tilfelle. Jeg tror det er, som sagt, det er små ting. Det er få saker, og de kan være veldig forskjellige arter. Et lite areale kan i en gitt sammenheng være vært mye, og i de fleste andre sammenhenger være vært lite, for eksempel. Det er vi er på en måte sånn marginale ting i forhold til virksomheten vår, og det er det jeg pleier ofte å kalle de små tings lov. Altså, da oppstår det ikke noe sånn regelmessighet. Hver enkelt ting er litt for seg selv, og det her er en følelse av at det endrer seg. Men jeg kommer til å stemme for Tove Aargaards forslag. Men jeg bare lufta litt frustrasjon i forhold til løsningen som vi ender på. Den er ikke helt grei. Og så lurer jeg på, i forhold til saken jeg var jo ikke med her forrige gang, og sånn, er det noe arealbegrensning på hva som kan selges under denne bestemmelsen her? Takk. Det er i hvert fall tilleggstomter. Skal vi se, da tenker kommunedirektøren, skal Einar Jonsen gå opp og ta ordet i mellomtiden? Dette er jo i hovedsak tilleggstomter, småarealer. Ordfører, vi går for det som han har sagt, altså kommunedirektøren her. Det som blir sagt når det gjelder særskilte tilfeller, kan vi være enige i, men det bør være en sats som folk kan ta utgangspunkt i, at ikke alt er et skjønn, men at man har en fast sats i utgangspunktet å gå ut ifra, og så kan det da, hvis det er spesielle forhold, så kan kommunedirektøren gå i dialog om en annen pris enn det som da regnes ut per kvadratmeter. Takk. Så særskilte tilfeller høres greit ut. Skal vi se, da var det Jarle Bjørn først, og Tove Aargaard. Ordfører, nei, det står jo ikke noe om spesifikt, men det vil jo ofte avgrense seg selv, vil jeg tro. Altså, kommunen, det er jo kommunen som har, altså det er jo ikke plikt å selge. Slik at hvis kommunen ser at noen vil kjøpe grunn som kommunen helst vil sitte med selv, for eksempel, eller at det blir uhensiktsmessig, så kan kommunen bare si nei. Mm. Altså, jeg kan jo bare si at jeg har jo måttet signere noen sånne kontrakter når Helge Vrolsen kommer opp, og det er jo snakk om småarealer, for eksempel opp i nærheten av Brunåsen, mener det har vært noen tilfeller at noen har fått kjøpet et lite tilleggsareal der. Så denne saken var jo i planutvalget sist. Jeg husker at vi var litt forundret over at den var der. Men det er jo liksom ikke snakk om tomte oppe på Valbergheia eller Tangenheia. Det dreier seg jo absolutt ikke om det. Morten Foss? Ja, men jeg lukker var det. Ja, jeg var sikker på at den ble sendt til TPN. Ordfører, ja, det er veldig sant for det som Steinar Thorsen sa i stad, og det er jo ikke så mange saker. Og så vil jeg tenke på, når vi var her sist gang, så nevnte vel jeg det at vi skal være tenke oss litt om også. Dette legger føringer hva kommunen må betale for arealer, og vi for eksempel skal erverve arealer også, så vi og folk viser til denne tabellen. Så det skal vi tenke oss om. Og når vi ser hva det kommunen ga for tomt i videregående skole, 45 kroner kvadraten til offentlig formål, og når de betaler 4 kroner kvadraten for veigrunn maksimalt til 18, så kan vi spørre om forskjellene her. Takk. Jarle Bjørn Hanken. Ordfører, hvis vi ser på andre arealer som ikke er regulert til bebyggelse eller anleggsformål, så der er jo det bare 50, og da er ikke vi så langt unna det vi betalte selv, for det var jo området som da ikke var regulert. Ja, og for større områder så blir det mer en særskilt sak. Skal vi se, har vi da, ja, det tror jeg. Ordfører, da er det i utgangspunktet to forslag fra kommunedirektøren, og dere har egentlig bare debattert alternativ 1, der en har, det henvises til de satsene som oppgis i saksomlegget. Så først og fremst så må man vel ta stilling til alternativ 1 eller 2, og så er det Aargaard som har fremmet endringsforslag til alternativ 1 med å sette regulert tomtegrunn til bolig eller fritidsformål i 100 meters belte og i sentrum til 250 kroner kvadraten i stedet for 500. Deretter så har, tror jeg i hvert fall, at kommunedirektøren fremmet et tilleggsforslag
Kommunedirektøren kan i særskilte tilfeller utvise skjønn ved fastsetting av pris. Stemmer det, kommunedirektør? Ja, om det var mitt forslag eller ei. Du formulerte det, jeg sa det også. Etter oppfordring. Ja, hvem var det som fremmer det? Jeg tror kanskje jeg fremmer det på bakgrunn av de, eller Jonsen. Einar Jonsen. Ja. Men egentlig så er vel forslag, Ågård er vel egentlig forslag... To? Er det ikke forslag to, ja? For det er en rettelse i protokollen, ja. Det er det jeg mener. Da er det som forslag, ja. Er som forslag en, men med den endringen. Ja, Tove, vær så god, du kan forklare. Du må jo liste opp alt. Så ikke vi... Ja, da vil jeg si som jeg sa i sted, at det kan jo være at man faktisk til og med kommer en endring til kommunestyret. Jeg synes det blir litt vanskelig å litt tenke på et tall, og det kan være sånn som innenfor 100-metersbeltet, hvis man får kjøpt bittelitt rand som gjør at man får lov å sette opp et eller annet, eller, så er det jo plutselig mye verdt. Men det kan også være innenfor 100-metersbeltet som er ikke noe verdt. Og det er vanskelig når vi ikke vet hva er et tilleggsareal, hvor stort er et tilleggsareal. Så forløpig så fremmer jeg det som jeg gjorde, eller opprettholder jeg det fremme i sted. Om det blir alternativ 1 eller 2, det... Ja. Men da sier du 250 kroner også for regulert tomtegrunn for bolig eller fritidsbolig i 100 meter feltet. Ja, at det blir likt. Ja, så da vil jeg jo si at da er det alternativ forslag 2, kommunedirektørens forslag til økning av i priset. På kjøp av kommunal grunn foreslås som følger, og da er det den tabellen som vi hadde, men med korrigering at det er 250 kroner i den rad nummer to. Var det noen forklaring fra Steinar her? Steinar, kan du... Ja, det er nemlig noen som kanskje lytter til oss, så derfor må du gå opp til mikrofonen. Ordfører, det har jo vært diskutert hvordan henne har vært diskutert tidligere, og jeg tror jeg kan kaste lys over det. Den står i alle fall på dagsorden for formannskapet forrige gang. Ja. Om dere snakket om den, ja. Eller bare tenkte på den, det vet ikke jeg. Ja, da var det nok der, men det var i hvert fall en diskusjon sist om den skulle hit eller dit. Jeg tenkte å snakke om den. Ja. Da har vi... Da er kommunedirektørens forslag fremme, så er det alternativ 2, Tove Ågård, hvor det endres til 250 kroner i 100-metersbeltet, og så er det et tilleggsforslag om at kommunedirektøren kan utvise skjønn i særskilte tilfelle. Da setter vi alternativ 1, kommunedirektørens forslag, opp mot alternativ 2, som er Ågårds, og så stemmer vi over tilleggsforslaget separat. Enig om det? De som går for Ågårds forslag, altså alternativ 2, viser det med avgitt stemmetegn, og de som da ikke avgitt stemmetegn, de går for alternativ 1, og det stemmes. Da var det 2. Så da ble alternativ 1 tilrådd med 7 mot 2 stemmer. Det var ekstralista av de 2 stemmene. Så går vi til avstemning på tilleggsforslaget om at kommunedirektøren kan i særskilte tilfeller utvise skjønn i vurderingen av pris. Er det noen som ønsker å stemme mot det forslaget, så viser de det med avgitt stemmetegn, og det stemmes. Da var det 2. Så da ble også det tilråd med 7 mot 2 stemmer. Da har vi nest siste sak, som er fritak for eiendomsskatt 2023. Der er det vel litt grann endringer ut fra at et par eiendommer er solgt. Er det noen som ønsker ord i den saken? Det ser ikke slik ut. Kommunedirektør, vær så god. Ordfører, jeg antar at det er greit at vi bare retter opp litt sånn redaksjonelt. Kommunestyret vedtar fritak, og ikke kommunedirektøren. Ja. Og... kommunestyret vedtar følgende, altså, ja. Altså at vi bare retter litt opp i formuleringen. I formuleringen. Ja. Det må være greit at vi får det korrekt i forhold til hvordan det skal være. Ja. Da var det ingen som ønsket ordet. Er det noen som da ønsker å stemme imot kommunedirektørens forslag, så viser de det med avgitt stemmetegn om det stemmes. Da var det enstemmig tilråd. Siste sak, det er budsjettet, fordeling av disse koronamidlene som vi nå har fått informasjon om at vi får. Cirka 7, hva var det der?
var 5.523.000. Vær så god, Vidar Holmsedeng. Jeg er spent på om Arbeiderpartiet kommer med mer. Det var vel en sånn type kommentar jeg skulle si noe om, egentlig. Vi skal ikke legge oss opp i fordelingen av de 5 millionene som er tildelt i forhold til innbyggertall. Det regner vi med at kommunedirektøren har helt kontroll på hvor de pengene er brukt, og fører de tilbake dit. Det jeg skal si noe om er de 100 millionene som er utbetalt til statsforvalter i Agder, og at vi forventer at kommunedirektøren gjør hva han kan for å få mest mulig ut av de, og at det ikke sammenlignes på innbyggertall der, men at man ser på hva den enkelte kommune faktisk har brukt, og at man ikke bare sitter og venter på en overføring fra statsforvalter, men man er aktiv for å også markedsføre hva man skal ha. Så har vi brukt mye mer enn mange andre kommuner, og det er sikkert en god grunn til det. Så da må vi bare sørge for at vi får mest mulig av den potten som skal deles på skjønn. Takk. Da kan Jarle Bjørn Hanken få ordet, og deretter Morten Foss. Ordfører, vi har allerede tidlig i høst under skjønnsamtalen hadde vi dialog rundt dette med skjønn. Vi har også i den senere tid hatt dialog, men jeg tror nok ikke at vi kan forvente at de lager et helt nytt opplegg. Jeg antar de får nok føringer på hvordan det skal gjøres, men jeg må jo si at jeg forventer jo at de ser hen til hvem som har hatt mest utgifter. Og det kan jo være kommuner her som faktisk allerede har fått dekket opp mer enn hva de har hatt i utgifter, bare med det som allerede er fordelt. Så det er vel derfor at statsforvalteren også har vært i kontakt med og fått inn tallene fra alle kommunene på hva de faktisk har brukt i løpet av første halvår. Det er jo for å kunne utøve et skjønn. Jeg forventer jo at det er et skjønn som er i forhold til å ikke gi til de som faktisk ikke har hatt så særlig store utgifter. Takk. Da er jeg kanskje litt på silje, men dette er jo snakk om første halvår. Hva med annet halvår? Vet vi noe om det? Snart var i første halvår. Ja, det meste var i første halvår. Ja. Det ser en jo på våre tall også, ikke sant? At det, ja. Altså andre halvår, det er jo primært vaksinering og den type oppfølging som har vært en del aktivitet på nå ut på høsten. Takk. Da var det Morten Foss, vær så god. Jeg regner med at hvis vi nå skulle komme opp i samme situasjon, så forventer jeg vel egentlig at kommunedirektøren da ser på hvordan han organiserer dette. Og samtidig som den saken er oppe, så kan jeg jo ta den saken som jeg hadde tenkt å ta på eventuelt. Det er meg fortalt at det i Tvedestrand kommune her en dag eller kveld, i forbindelse med vaksinering, satt 5 stykker på jobb, og det var 3 kunder. Og det er ikke noe som jeg vet som tilsier at man skal være så mange bemanna, sånn som på NAV, hvor du må to og så videre. Men jeg forventer egentlig at man kanskje ser på hvordan man organiserer dette her. For hvis det er slik at du holder på med den pengebruken der, så skjønner jeg at vi har brukt 20 millioner. Jeg sier bare at jeg tar forbehold, men det er det jeg ble fortalt av noen som var og vaksinerte seg. Og sånn kan vi jo ikke drive i Tvedestrand kommune. Så jeg håper kommunedirektøren tar det til etterretning, og så får det stå for min regning. Det jeg nå sier. Takk. Takk. Kommunedirektør, ønsker du å kommentere noe? Ordfører, jeg klarer ikke å kommentere det enkelttilfellet der. Det kan være mange grunner til at og hvis det kommer en del folk, så trenger en mer bemanning. Ja, ok. Nei, jeg er ikke i stand til å kunne... Ja. Men generelt sett så kan jeg vel si det at som var antydet i forrige møte også, at en vil vel kanskje være enda mer forsiktig i forhold til hva staten egentlig gjør i slike situasjoner. Altså, som jeg sa, de er fornøyd, staten er fornøyd i makro, mens mikroen er litt annerledes. Jeg kan bare ta en liten kommentar for Steinar Thorsen. Jeg husker jo at det var jo mye kritikk rundt i romjula for et år tilbake. Så var det jo meningen at vi ikke skulle ha vaksinering, og så kom det en masse styr i media, og så vet jeg at man da valgte å åpne opp. Jeg var selv og tok antagelig da tredje dose, tipper jeg, i romjula. Men
da var det bra med folk som kom. Eller, det kom en del folk, men det kom ikke så mange folk som kritikken som han hadde fått på forhånd tilsa. Så da var det nok, der brukte nok Tvedestrand kommune i gåsøgne for mye penger, men det skyldes jo en storm av kritikk over at disse som holdt på med vaksinering tillot seg å ta ferie i jula. Så kanskje må vi være tøffere med å stå imot slikt. Og det synes jeg vet selv at jeg gikk ut i media og forsvarte disse folka som driver vaksinering. For det var ikke helt greit det som kom fra en del folk på Facebook og andre steder den gangen. Steinar Thorsen, vær så god. Ordfører, ja, det siste som ble sagt, det kan jo kanskje være en forsmak på å vende befolkningen til hardere krav om hvordan de, og om hva de kan forvente når vi har fått etablert innsatsstrapper fullt ut. Nå skal vi se om jeg kan få resten riktig. Altså det er utgiftsført 20,1 millioner kroner som koronautgifter i kommunen. Og i forhold til tertialrapport og sånne ting, så er de pengene, det beløpet på en måte holdt utenfor beregninger av mer forbruket i sektorene. Ved behandling av første tertial, så ble det dekket inn koronautgifter med 12,4 millioner. Hvorav bare en eller halvannen eller noe sånt var spesifikke koronamidler. De øvrige pengene hentet mye fra ekstra ordinære inntekter knyttet til skatt og rammetilskudd, tror jeg. Stemmer. Og det betyr da at per dags dato så står det, så har vi dekket inn 17,8 millioner eller et eller annet sånt, når vi er ferdig med den vedtaksrunden som vi er nå, det står 2,3 millioner igjen av det vi selv har inntektsført. Men det er altså ikke penger vi har fått til korona. Halvparten av det er penger som vi har hentet fra ekstra inntekter, som vi i tidligere år, nok så nærstående tidligere år, har brukt til å dekke inn overforbruk i sektorene. Sånn at den måten vi har gjort det på nå, det innebærer at vi står i fare for å ikke ha penger til å dekke inn det merforbruket som finnes i avdelingene, og som ble da stipulert til, nå rakk jeg ikke å sjekke det opp, men ca. 20 millioner kroner ved andre tertial. Det er jo ingen god situasjon. Og det kan vi på en måte ha i bakhauget ved videre behandling av budsjett, og hvordan vi mentalt forbereder oss på året som kommer. For her står vi i fare for å måtte hente praktisk talt tømme disposisjonsfondet for i løpet av inneværende år, eller når vi avslutter regnskapet. Nå har jeg kanskje lagt merke til at jeg drives best utenfor dagsordenen i dag. Men det henne er jo på en måte en sak der vi er innom den totale økonomiske situasjonen i Tvedestrand kommune, og da tenker jeg at det er greit å ha oppmerksomhet rettet mot det forholdet der. Og så kan det jo hende at kommunedirektøren kan si noe om ekstra inntekter. Nå har vi brukt 10 millioner kroner av det som har kommet ekstra på skatt og rammetilskudd til nå. Men vet dere nå per begynnelsen av desember om hva vi eventuelt måtte ha av enda større ekstrainntekter som kan være med på å dekke de overforbrukene vi har? Takk. Vi er definitivt litt på utsida av saken, men i og med vi har litt tid i dag og at dette er et ganske viktig tema, så tror jeg at dette er greit. Ja, vær så god, Jarlbjørn, og etterpå til Kristin. Ordfører, ja, for aller først, framstillingen er korrekt. Og derav også at vi har holdt fingrene unna både administrativt og politisk på disposisjonsfondet. Når det gjelder om det kan komme ekstra inntekter, så har jeg jo antydet det at det håper vi på. Og nå er jo ikke det siste vi så vel, det var vel innen, altså det var skatteinngangen ved utgangen av oktober, var ikke det det? Ja. Og på landsplan, den er god.
Slik at det er håp om, hvis det ikke da endrer seg veldig mye på slutten av året, og arbeidsledigheten for eksempel er fremdeles veldig lav. Så det er fremdeles et rimelig høyt turtall, så jeg håper og tror at det holder seg ut året en god vekst, så, som kan gi oss noen millioner, men hvor mange? Ja, det tør jeg ikke å si. Men det var altså basert på skatt per oktober, utgangen av oktober. Jeg har bare en liten replikk. På et møte forrige uke traff jeg kommunedirektøren i Arendal, og kom i snakk om dette. Han, i Arendal hadde vel brukt 80 millioner totalt, og så fikk de i utgangspunktet kanskje dekka 40-50, og så regnet med å få noe til fra statsforvalteren. Men i utgangspunktet så ville han antyde han at han ville regne med at han manglet 30 millioner. Men dersom skatt og ramme gikk så bra som det kanskje kunne se ut nå, så det ut for han at han kanskje kunne gå i null. Så det er flere kommuner som snakker om at skatteinntektene nå på slutten av året vil hjelpe. Men det er jo helt riktig som Steinar Thorsen sier, når det gjelder selve koronakostnadene, så har vi absolutt ikke fått dekket. Men Morten Foss, nei, det var Kristin, mener jeg. Og så tenker jeg vi går til avstemming etter det. Nå holdt Steinar nesten på å ta det, men sagt mye flott i dag. Nei, det var tenkt opp. Vi setter oss i en vanskelig situasjon, men hvis vi må bruke alle sånne ekstra inntekter i forhold til fremover. Men hvis det blir at vi sitter igjen med 2,4 som ikke vi har fått dekket inn, millioner, skal det fordeles på sektorene som de må ta igjen neste år, satt jeg tenkte på. Jarle Bjørn. Ordfører, nei, det som må viske litt høyt her, altså, vi har ikke den type system. Det hadde vi for noen år siden, at medforbruket ble liggende hjemme hos den enkelte sektor eller enhet, men det blir bare stående som et medforbruk. Ja, slik at det vil ikke føre til noe dårligere tjenester eller noen sånne ting, altså, som utgangspunkt at den enkelte får inndratt midler som er bevilget i 23, for eksempel. Beate Pettersson, vil du ønske du å... Ja. Yes. Ja. Så vi venter i spenning til, det er jo ikke før i februar, vi vet hvordan det totalt går i kommunen, men nå er vi definitivt på sidelinja i dag. Så nå går vi til avstemning rundt denne saken. Er det noen som ønsker å stemme mot at kommunedirektøren fordeler disse koronainntektene på sektorene slik det står i saken? Så går vi til avstemning. Det var enstemmig tilråd. Vi er da ferdig med sakene, så er vi noe under eventuelt, og så kan jeg bare nevne at det ligger som referatsak, så ligger det noe høring av forslag til endringer i regelverket om offentlige anskaffelser og byggherreforskriften. Det er 60 sider der. Jeg har bare skummet gjennom noe av det. Jarle Bjørn Hanken, vær så god. Ja, det var ikke til det, men bare en kjapp orientering om at dere får en ekstra sak sendt direkte ut sammen med innkallinger til kommunestyret. Og det er en høringsuttale til forslag om endring i inntektssystemet. Det vil også en liggende, nesten tilsvarende sak blir behandlet i Østre Agder. Der er veldig mye av samme problemstillingene i våre kommuner som blir påpekt i den høringsuttalen. Og Arendal kommune har vel allerede hatt en tilsvarende sak? Ja, det kan være andre kommuner som også har hatt det. Da går vi til eventuelt. Yngve Monrad, du hadde en sak. Ja, takk. Nei, det er bare litt informasjon i grunnen. I forrige formannskap så hadde et representantforslag om å ta de 12 000 kroner som sekretæren i eldrerådet har i dag, og bevilget til Frelsesarmeen i Risø, som også er matutdeling i Tvedestrand. Men så fikk jeg noen tilbakemeldinger fra representanter at det var mer fordelaktig å endre det til å heller gå til Kirkens Bymisjon i Tvedestrand, så da kommer jeg til å gjøre en endringsforslag på det. I kommunestyret.
så har jeg fått en del tilbakemeldinger på at sosialhjelpsmottakere som får julegave i form av penger fra venner og familie kan få en avkorting av det av sosialhjelpen, altså det ikke blir noen gave hele tatt. Og jeg synes det er litt rimelig urettferdig i og med at satsene for sosialhjelp ligger ganske bare under SIFO-satsa. Så det er kommet et representantforslag i kommunestyret om at de kan få beholde julegave i form av penger inntil SIFO sin satse uten avkorting. Så har representanten Hans Tomter et grunngitt spørsmål til kommunestyret, siden ikke det står på kommer på sakslista, så bare sier det veldig kort om det. Og det var at i... Grunngitt spørsmål kommer jo til kommunestyret. Jo, men ikke på sakskartet. Nei, det, så står bare grunngitt spørsmål, står ikke hva saken er. Interpellasjon sendes ut... Ja. Så det er sånn at i budsjettforliket på statsbudsjettet så fikk de som på minstesats uføre, de får 3000 kroner en engangsutbetaling. Så er det kommet tvil på om, eller sånn at mange av de mottar så supplerende sosialhjelp. Så har det kommet tvil på om de kan få lov til å beholde de 3000 kroner uten avkorting eller ikke. Og da sa varedepartementet at det må kommunene avgjøre selv. Så det spørsmålet som går da ut på det at vi ber om at de får beholde de 3000 kroner uten avkortning, så ikke det, ellers er det kommunen som tar de i egen lomme. Så siste ting er veldig kjapt, det er at det er innsendt en lovlighetskontroll for representantene Hans Tomte, Kåre Haug og meg selv, som går på dette som har vært oppe før, om kjøregodtgjørelse og utgiftsdekning for støttekontakter er enkeltvedtak eller ei, og vi mener at det er det på bakgrunn av svaret fra departementet. Så svarer statsforvalteren Agda, som ordføreren påpekte, at det ikke er det. Men så har du nå vist det at statsforvalteren Agda har jo bommet på saken om vi kunne sette krav til allmenngjort tarifflønn eller ikke for skjenkbevilgning. Det viser at det var et ulovlig vedtak. Så det er jo ikke uforbarlig i den statsforvalteren i Agda. Så bare informasjon om det. Takk. Da var det Tove Årgaard. Du hadde to saker på eventuelt. Ordfører. Jeg kan jo forklare for de som eventuelt følger oss på nett, at det ikke er lenger er ordfører som er representerer eier i Tvedestrand Vekst AS, men formannskapet. Det vet jo kommunestyret 10. mai i år under behandlingen av eierskapsmeldingen. Formannskapet hadde onsdag i forrige uke et uformelt eiermøte med selskapet, der vi fikk presentert styrets forslag til strategi, og der det ble snakket om løst og fast. Styret etterlyste et sterkere engasjement fra politisk side, så eiermøtet er en god begynnelse på en bedre dialog. Men det må følges opp. KS anbefaler også at det gjennomføres eiermøter jevnlig for å bidra til god kunnskap og dialog med selskapet. Selskapet skal presentere sitt forslag til strategi, men det er eier ved formannskapet som må drøfte veien og målet. I eiermøtet fikk vi vite at Tvedestrand Vekst AS har solgt en del av porteføljen Grenstøl Industribygg AS, uten å informere eier. Det ble solgt 1.10.22. Det kan godt være at det var en god beslutning å selge, men de burde informere eier i forkant av salget. Og vi kan jo spørre oss om det er dette kommunestyret la i god eierstyring, da kommunestyret overlatt ansvaret for eierstyring til formannskapet i mai i år. Og så har jeg lyst for å på en måte sette det i perspektiv for formannskapet, så jeg har lyst til å stille følgende spørsmål. Kan vi risikere å våkne opp til at andre datterselskaper er solgt uten at eier er informert? Som et eksempel. Det er Hagefjorden Brygge AS som blir stående som eier av det nye parkeringshuset på Hagefjordbrygga. Hva om styret i Tvedestrand Vekst AS plutselig besluttet å selge Hagefjorden Brygge AS uten å informere eier? Formannskapet har et ansvar overfor resten av kommunestyret og overfor innbyggerne når det gjelder å bruke Tvedestrand Vekst som et godt verktøy for videre utvikling av kommunen. Dette ansvaret må formannskapet ta.
Retningen må være forankret i demokratisk fattede vedtak, og så er det selvsagt styret som må legge strategien for å nå disse målene. Og så har jeg et helt konkret spørsmål til det. Det er om ordfører visste at Tvedestrand Vekst vurderte å selge Grenstøl Industribygg AS. Det var den ene saken. Og så er det en sak til. Jeg har fått en henvendelse angående kontrollutvalget, og at en representant, Haugenes, ikke møter i kontrollutvalget og er på en måte et bindeledd inn til kommunestyret, fordi han også er kommunestyrerepresentant. Og er det et problem i forhold til det politiske reglementet? Står det der? Burde jeg sjekket opp på forhånd? Og hvis det ikke er det, er det ønskelig? Altså, bør vi gjøre, eller følge opp det, gjøre noe med det, velge en ny representant fra kommunestyret? Det var bare et spørsmål. Takk. Til det siste, så kan Blad eller Bjørn, så kan jeg i hvert fall nevne at Øystein Haugnes har ikke stilt på alle kontrollutvalgets møter, nei, fordi at han har en jobb i Nordsjøen. Så i så fall så har varalista stilt. Det er jo Knut Olav Austeid, og så er det fra Senterpartiet, står helt stille for meg. Birgit Fidget er på. Ja, men da, ja, det kan være. Da, men i hvert fall så har vi felles varaliste. Så han har møtt når han er hjemme. Så ja. Jarlbjørn Hanken. I reglementet så står det at kontrollutvalget har 5 medlemmer med varamedlemmer. Minst 1 medlem velges blant kommunestyrets medlem. Mm. Så ja. Det er ikke noe mer enn det som står. Nei, og jeg vet at det var når vi, bare et øyeblikk, når vi vedtok hvem som skulle være, så prøvde vi å få ekstralista eller andre til å stille en fast kommunestyrerepresentant i kontrollutvalget. Det var ingen andre partier som ønsket. Den som er i kontrollutvalget kan ikke sitte i formannskap, men kan ikke sitte i planutvalget heller. Ja. Så det endte med at Høyre foreslo da at Øystein Haugenes kunne sitte der. Så, men ja, Tove Orger, du hadde en replikk eller et spørsmål igjen. Ja, ordfører, det er ikke noe på en måte kritikk av noe valg. Spørsmålet er bare om det er problem i forhold til reglementet hvis den representanter som skal sitte i kommunestyret ikke møter. Og jeg har fått en henvendelse om at det er tilfelle i de fleste av gangene, og da er det bare spørsmålet om det er et problem når det står at vi skal ha en representant fra kommunestyret i kontrollutvalget. Mm. Jeg kan bare tilføye at jeg husker at i forrige periode så tror jeg at den som kom fra kommunestyret ba om fritak for vedkommende skulle ta noe videreutdanning i Oslo eller et eller annet. Og da synes jeg å huske at vi hadde en diskusjon rundt det, og at det gikk greit. Men han møter når han er hjemme. Ja, Elias og Jørgen. Det som kommunedirektøren refererte, det var jo fra kontrollutvalgsforskriften. Mm. Og så står det jo en del om dette her med valg av representanter i kommuneloven, som en forholder seg til når en har konstituerende møte. Mm. Så jeg har heller ikke bitt meg merke i noen andre krav eller forbehold, annet enn at en av de som skal sitte i kontrollutvalget skal være fra kommunestyret. Men jeg har ikke sett at det er noe mer rundt hva som skjer hvis den personen melder forfall. Jeg har ikke bitt meg merke noe mer der enn at den bare følger vanlig vareinnkalling. Mm. Så det må jo kommunestyret selv vurdere om det er en eller annen kobling eller en hensikt som faller bort da. Mm. Mm. Ja. Vær så god, Tove Orger. Ja, ordfører, andre delen av spørsmålet var jo om det var ønskelig, ikke sant? Og det er det kommunestyret som må svare på eventuelt. Jeg ville bare løfte det opp her. Takk. Jeg tror ikke representanten Haugenes har noe imot om noen andre partier stiller en representant til kontrollutvalget, i hvert fall. Så da er det jo egentlig at alle vi som er i kommunestyret visste vel, eller de burde vite, at representanten Haugenes jobbet i Nordsjøen.
og at han således ikke alltid kunne stille. Og fra høyre side så var vi svært bevisste på å utnevne Knut Olav Austeid som vara, fordi at han også hadde vært leder av kontrollutvalget og har sittet i kontrollutvalget tidligere, og har ganske mye kunnskap fra den gangen han selv var leder av det. Da. Så vi var bevisst på at han stilte som første vara. Men det hender jo at han er ute og reiser i sin jobb, og ikke en nødvendigvis kan stille. Så da kan det være, har det, vet jeg at det har vært andre vara. Det har vært en fra Senterpartiet, når jeg tenker meg om. Torbjørnsen, ja, stemmer. Hun har vært en gang som jeg har observert. Ja. Ja, Tove? Ja, ordfører, problemstillingen var ikke om oppgaven er ivaretatt, eller ivaretatt av noen med kunnskap og som ivaretar vervet godt. Problemstillingen var at det skal være en fra kommunestyret som sitter fast i kommunestyret i kontrollutvalget. Det var det som var problemstillingen. Og da er spørsmål 1, er det strid med reglementet? Spørsmål 2, er det ønskelig fra kommunestyrets side? Takk. Ja, jeg tror Morten Foss, vær så god. Jeg er jo enig at man ønskelig er at de møter mest mulig, men det er vel sånn med oss alle her når vi blir valgt inn til kommunestyret. Noen av oss melder mye forfall, og det vet vi ikke på forhånd. Men jeg vil jo tro det sånn at jeg er helt enig med Ågård i at det er ikke noe ønskelig situasjon, men jeg tror ikke det er noe ulovlig eller noe galt å gjøre det, for vi velger de representanter vi har, og når vi ser på forvalgslister til kommunestyrene, så vet jeg kanskje ikke hvor tett ordføreren følger opp dette med gyldig forfall og ikke gyldig forfall, for det er jo opp til møteleder, og det står jo at det er nok så strengt å få fravær, og hva er fraværsgrunn? Er det bursdag? Hva er det for noe? Må jo ikke være slik at det bare er for det er behagelig å være borte. For det har vi jo hatt en diskusjon på. Du kan ikke melde fravær fordi at du synes det er ubekvemt å være til stede. Så jeg mener jo det at når man er valgt, så er man valgt. Og så er det kanskje uheldig sånn som det er blitt. Men vi må jo forholde oss til at folk har andre yrker ved siden av å sitte i kommunestyret og i kontrollutvalg. Men jeg er helt enig med det du sier. Men jeg tror ikke vi har gjort noe galt. Ønsker kommunedirektøren å si noe mer, eller? Nei, det er ikke så veldig mye mer vi kan kommentere. Vi bare konstaterer at altså, vårt reglement og kommuneloven sier at det skal være sånn. Og der er valgt inn en, og så er det da den praktiske hverdagen som er litt annerledes her. Så til, det er opp til dere. Så til det andre spørsmålet rundt Tvedestrand Vekst. Nå er det jo som vi vet, Tvedestrand Vekst er et AS, det er også grenset til industrier. Det konkrete spørsmålet var om jeg visste at de vurderte å selge. Ja, jeg visste det fordi at jeg har sittet i styret i Tvedestrand Vekst en del år tidligere. Og det har ligget kortene i mange, mange år det ligger i hele kontrakten, at de hadde mulighet til å kjøpe bygget til, jeg husker ikke detaljene, men det fikk vi jo informasjon om på møtet, og det har også blitt informert om tidligere, den gangen Monrad og Tomte tok opp noe rundt prisen de betaler i leie. Men der ligger kortene i mange, mange, mange år at Holmen kunne kjøpe dette bygget, ja. Så det var diskutert når jeg satt i styret i Tvedestrand Vekst for 3-4-5 år tilbake. Så det har vært en sak som har ligget der i vært oppe, eller de har diskutert i flere år, ja. Vær så god, Tove Orger. Ja, det var egentlig ikke et spørsmål om det var utenfor leiekontrakten eller avtaler, det var bare et spørsmål om ordfører visste det, om ordfører ble informert, fordi det er formannskap som representerer eier, ikke lenger ordfører, så det var derfor jeg var interessert om ordfører ble informert om dette spesielt. Takk. Jarle Bjørn Hanken, vær så god. Ordfører, altså når ordføreren sier det ligger i kortene, så ligger det er riktig å poengtere at det ligger i avtalen. Det ligger i avtalen. Så det er ikke noe, altså... Ja.
Jeg har visst i mange år at de har vurdert å selge, at dette har vært diskutert med Holmen, at Tvedestrand Vekst, eller Grenstol Industrier, ønsket å selge bygget i flere år, og ønsket at Holmen kjøpte dette for 2, 3 eller 4, 5 år siden, ja. Takk, ordfører. Ordføreren har helt rett i akkurat det, men så vidt jeg skjønte på spørsmålet som jeg grunnet enig i, at med en gang ordføreren får vite at nå skal vi bruke den innløsningsklausulen, så burde jo ordføreren informert formannskapet om så bare på en e-post, tenker jeg. Takk. Ja, det... Ja. Dette her, som sagt, de har jobbet med det i flere år, og da er det styret der som vurderer. Jeg har ikke vært involvert i noen avtale rundt salget der. De har jo følt den avtalen som opprinnelig var der, og har valgt å selge og gjøre opp den avtalen. Årgård, vær så god. Ja, ordfører igjen, det er ikke til selve avtalen, men det er om, hvis ordfører ble informert om at det skulle selges, så er det ikke ordførers oppgave å informere formannskapet. Det er selskapets oppgave å informere formannskapet, fordi det er formannskapet som nå representerer eier i Tvedestrand Vekst, og ikke ordfører. Og det var bare viktig å presisere, synes jeg. Takk. Da anser vi oss ferdig med den saken. Da var det Morten Foss som har en sak under eventuelt. Før den ene saken fikk jeg delvis svar på når det gjaldt det med korona i stad. Som jeg sa, at jeg håper kommunedirektøren følger dette opp på en grei måte videre. Og så har det vært i forbindelse med økonomiplan og så videre, så har det vært litt frem og tilbake. Hvem skal behandle disse tingene før det kommer til kommunestyret? Og da håper jeg ordføreren kan tenke igjennom at når vi skal behandle budsjettet neste år, at vi kanskje involverer noen flere i forskjellige utvalgene. Jeg kan bare referere til, nå er jo Arendal kommune en stor kommune, men der behandler arbeidsmiljøutvalget det først, og det var jo det de gjorde her i Tvedestrand nå. Og så har de samme dagen formannskap og administrasjonsutvalg, sånn som vi har. Så etter at det har vært behandlet der, så går det til rådet for personer med funksjonsnedsettelse, og så går det til Eldrerådet. Eldrerådet har jo diskutert budsjettet og kommet med innspill, men de har jo ikke behandlet det sånn formelt. Og så går det til Innvandrerrådet, Ungdommens bystyre, og så går det til bystyret. Så det jeg bare lurer på, det er om ordføreren bare kan ta, jeg skal få lappen av meg, ta til retning, og så om du i samarbeid med kommunedirektøren kan vurdere om vi skal ha en litt annen prosess på budsjettet til høsten. Så er det bare en ting, det var jeg fikk en henvendelse i går når det gjelder Vennemannveien. Det kan hende at dette har vært mer riktig å tatt opp for de som sitter i plantvalget. Nå graver de opp den nye asfalten der. Og begrunnelsen skal være det at kommunen har prosjektert ledningen alt for grunt, slik at vannet fryser. Og dette må jo bety en stor kostnad, men jeg trodde jo at kommunen prosjekterte det slik at sånn skulle være unødvendig. Og noen, alle liker en gratis lunsj, men noen må betale for det. Så det jeg bare lurte på, det var om kommunedirektøren kunne sjekke ut hva er grunnen til at de graver opp den nye asfalten, og skulle man kanskje sende ut en mail til formannskapets medlemmer. Det er bare, jeg lovte å ta den henvendelsen hit i dag. Så bare takker jeg for det. Takk. Da noterer jeg kommunedirektør. Ja, tusen takk. Ja, da tror jeg vi var ferdig med sakene. Så da minner jeg bare kommunestyremøte om en uke, og at det da er middag med jubilantene etterpå. Og dersom noen mot formodning ikke skulle bli med på middagen tirsdag om en uke, så må de si fra på forhånd slik at vi ikke bestiller mat til flere enn det vi trenger. Da avslutter vi møtet. Da er det lunsj, ja. Da er